Hei folk, og velkommen tilbake til en ny stream til den som er allerede. Jeg kan jo bare feile på å snakke der med en gang, veldig bra. Vi skal begynne på andre sesong av Telltales Batman. Vi ble relativt nylig ferdig med første sesong, så nå begynner vi på Telltale Batman sesong 2. Jeg kommer ikke til å kalle det The Enemy Within, fordi at jeg vet ikke. Samme som med The Walking Dead sesong 3, jeg kalte det heller ikke for A New Frontier, jeg bare nei. Jeg liker ikke at de adder sånne random nye titler, sånn, bruh. Sesong 1, sesong 2, bla bla, det er det som har vært layoutet, liksom. Det blir veldig confusing å adde sånne random titler, in my opinion. Jeg guess det er kanskje en uoffisiell ting, men ja. Jeg kommer bare til å referere til det som sesong 2. By the way, bare sjekk at facecammen mitt ikke legger, og så la meg bevege litt på meg. Det ser egentlig ganske smooth ut, men det får vi se når vi kommer inn på spillet. Jeg kan jo bare assume at det skulle gå bra, to be honest. Men ja, hei alle sammen, hva skjer? Hva har folk gjort på? Jeg skulle streame på fredag, men Eskil kom på besøk på torsdag. Reiste fra Misund hele veien ned til Oslo. Nå hadde jeg på å si Ålesund for at jeg er så vant til å bo der, men jeg er Oslo. Så han har vært her siden torsdag og for igjen på søndag. Jeg vurderte litt å streame Crash eller noe, og så bare var han her sånn fysisk mens jeg gjorde det. Men vi kan jo bare gadd ikke å gjøre det, og den tok at vi fikk ikke så god tid til det og sånn, så det var ikke noe jeg tenkte å pushe med mindre vi begge hadde veldig lyst til, og vi fikk tid til det. Men derfor så streamet jeg tenkte egentlig å streame på søndag også, etter at han dro. Men da prioriterte jeg å redigere video, fordi at her har jeg kan ha to ting som jeg virkelig burde prioritere samtidig, så ja, prøvde å få gjort litt av begge deler. Ny-vlogg er godt i gang med redigeringen, men jeg vet ikke helt. Jeg håper å få den ut sånn egentlig i morgen eller noe sånt. Vi kan jo bare se hva jeg får tid til. Jeg kan ha ferie etter jobb i morgen da, så det kan være for litt mer tid. Usikker. Men anyway, jeg tenkte jeg rekker i hvert fall ikke så veldig lang stream i dag, men jeg vil helst stream i dag og i morgen da, det er planen. For jeg blir jo også borte litt i påske, så ja, veldig også på med streams. Jeg synes det håper folk ikke må enda alt for masse, men som sagt, Telltale Batman sesong 2. Settingsa vi har egentlig på veldig høye graphics akkurat nå. Probably så høye som det går an, egentlig. Vent da. Graphics, ja. Jeg skal bare sjekke om det hvis det runner ut på stream, så bare gjør det, og da er jo det best, obviously. La meg se. Extras. Du kan også velge Bat-Tech color her igjen. Og jeg vurderte egentlig å gå med gul, sånn som forrige gang i sesong 1. Jeg føler gul kan ha passet med Batman, det gir bare mening, liksom. Han har jo ofte gul på logoen sin. Og beltet sitt og sånn, det er liksom mikset vel med svart, ikke sant? Men jeg tenkte kanskje, forrige gang tror jeg at de tok bare samme på begge sesonger for å ha consistency. Men så tenkte jeg kanskje det er kult å bare velge 9 farger per sesong da, egentlig. Og med tanke på at de nylig så The Batman, og jeg vet at sånn The Enemy Within er litt sånn farlig skurke-story, ikke sant, så jeg vet ikke, jeg føler kanskje rød passer for den sesongen her. Blå er kult. Lilla er også egentlig veldig kult. Jeg føler det blir litt masse da. Gul, jeg preferer det i teorien, men jeg sverger til Gud at de kunne hatt en masse kulere gul farge både i den sesongen her og forrige. Men jeg tror det er rød nå, som også kunne vært en kulere rød farge, men well. Så her står det Select a Bat-Tech color, red. Your Bat-Tech color determines the look of Batman's gadgets, gear and UI. Yes. Så jeg tror faktisk jeg tar rød for den her. Og så har jeg linet opp med save files og sånn, så han husker alle valgene våre fra sesong 1, så det er ganske sick. Da blir jo det helt jaktig. Jeg lurer på om de kommer til å gjøre Blackboard-tingen igjen på alle spillene, basically, i sesong 2. Nå er ikke det Blackboard så på nede, men det kan være det blir det når vi starter. La meg se. Egentlig, la meg gå ut her et lite øyeblikk. Der, ja. Alright. Jeg har ikke Shadows Edition, pluss at jeg føler at det er kult, men ikke kult nok at jeg vil ha det som sånn default ting på det, så vi tar bare Play Classic Edition. 5 episoder i den sesongen her også. Jeg rakk aldri å komme med lenger enn hit. Jeg tror kanskje jeg gjorde ferdig episode 3. Men i min originale video-playthrough i sånn 2019, eller når det var sist jeg spilte det, det kan jeg bare blekke noe av. Jeg lagde en annonset video på der for en stund tilbake. I hvert fall, jeg tror kanskje jeg skulle til å starte, så i hvert fall de her 2 har ikke spilt, så jeg vet ikke hvordan det hele tingen ender. Although jeg føler på at Telltale kommer tilbake etter at det ble lagt ned, nye Telltale. Jeg tror han fortsatt har rettighetene til Batman og DC og Vertigo og ting og sånn, Black Label. Så jeg tipper at sesong 3 kommer til å komme da, eventually. Uansett, jeg tror ikke hele dritten er ferdig, men
For en stund så kan det være der, da, selv om jeg tror ikke det konkluderer det. Men det blir også kult å se hvordan sesongen ender, da. Jeg husker ikke alt for masse, heldigvis, så jeg tenker vi bare hopper inn i sesong 1. Nei, episode 1, sesong 2. Bare vite at etter her så vet jeg ikke hva som skjer heller. Så ikke spoil, og ikke for meg og ikke for andre i chatten. Men i hvert fall ikke for meg. Så ja. Jeg føler jeg snakket litt masse nå. Apologies. Episode 1, Enigma heter den. Så Riddleren åpenbart en av skurkene i sesong 2. Blir kult å se Telltale sin take på han. Ok. One of Gotham's faktisk, som om det ender på den måten. One of Gotham's oldest and deadliest criminals has returned. Batman must work with allies old and new to stop this growing threat. Ok, alright, begynner å huske noe. Det sånn Origins og sånn mer også, tror jeg. Det litt kult. Ok, jeg tenker vi bare hopper. Ja, Jeg var sånn, jeg har ikke gjort noe for å fikse kameratingen, men jeg lot det stå på reasonably lenge før jeg startet streamen nå, ikke sant? Og da skrudde det seg ikke av, og det tok veldig lang tid, og lengre tid enn det. Poenget var, ok, så apparently så skjer det kun når de faktisk er live. Det er veldig rart. Det gir så lite mening. Jeg har fortsatt ikke gjort det, men jeg tror eventually at jeg bare skal rett og slett bare restarte alle settinger på kameraet mitt, bare nullstille det. Så får det være stille inn igjen det jeg trenger på nytt på en måte. Men ja, så det her kommer til å fortsette å skje. Det er artig. Ja, ok, da hopper vi bare rett inn i det. Yeah! Alright. Så håper vi at det ikke legger. This game series adapts to the choices you make. The story is tailored by how you play. Alright. One fateful night, my parents gave their lives for me. They became my heroes. Their legacy. Så jeg guess det er sånn litt recap fra sesong 1 nå. Until Probably. the truth. My father, Thomas Wayne, was a criminal. Jeg slengte sammen thumbnailen veldig kjapt, by the way. Jeg tok legit bildet til thumbnailen sånn rett før vi gikk live nå. Som var grunnen til at de ikke var live tidligere. Their attack turned friends into enemies and threw the city into chaos. I was committed to Arkham Asylum. Det ser ut som at det går relativt smitt på streamer da. A mental patient named John Doe. After a bloody battle, I put an end to it all in the catacombs beneath the city. The Penguin, Two-Face and Lady Arkham were the first real challenge. Det var en god del skurker egentlig i sesong 1. Pretty cool. Jeg merker faktisk at grafikken har improved seg selv ganske signifikant i sesong 2. Which is cool. Ja, så Gordon er commissioner nå. Det er sånn vi vil ha det. Det blir kult å se røde Battack-color. Jeg har aldri hatt det før. Ever in-game. Og vi må jo ha The Batman-team nå som hyper her. By the way, jeg merker at, eller jeg leste at The Batman kommer liksom på HBO Max sånn jævlig start, så de som ikke har sett det på kino kan bare se det der gratis om du har det. Veldig start nå. The Virago, 11:42 p.m. Jeg gleder meg til å ta sjansen til å bare rewatche det nå, egentlig. Rumi Mori, import-export Rumi Mori. one-time Pipex CEO, international arms dealer. The world sees Mori as a legitimate businessman, a philanthropist who gives to charity, not a criminal getting rich off the suffering of innocence. A masterful performance. I wonder if a man hides in plain sight. Ja, Alfred ser masse bedre ut her. Nå har jeg høyere grafikk her, og jeg tror det spiller bare rønner, faktisk. Rønner bedre generelt. Bruce ser masse bedre ut, og damn! What the heck? Grafikkene, ok, jeg tror det er en kombinasjon av bedre grafikk i neste spill. Fordi det er spill nummer 2. I tillegg til at jeg har høye graphics her, veldig høye også. Det legger kanskje litt i forrige hvis jeg ikke hadde det, men det ser faktisk ut som at det runner smooth på full graphics, så endelig kanskje PC-en min har bestemt seg for å stoppe å retarde. Jeg oppdaterte både PC-en og driveren min nylig, da, så kanskje det er det, I don't know. You have a limited amount of time to make a choice. yourself. It's hard not to become the mask. At least a little. Altså, føler jeg at de har kulere dresser her, og jeg følte de så billige ut i det forrige spillet, som er litt ironisk.
Masks are hard to maintain. Batman If there are den cracks in ekte. Maury's, we'll find them. The GCPD already bugged his penthouse and found nothing, meaning that if he's doing arms deals in Gotham, They happen on the casino floor. I need to find a way to hear what Maury is saying. standing by for support. Og han hadde jo sånne jævla tech-linse i The Batman også, så det er nice. Use the mouse to look The around. Bat computer Jeg føler i Sverige til Gud at The Batman tok masse inspirasjon fra Telltale-spillet. Men sesong 1, men kanskje sesong 2 også, med den der linsetingen, og det er ikke dem som fant det på, men jeg bare merker masse similarities generelt. Use the mouse to look couldn't around. intercept his La communication. meg se, er det her rødt nå? Hadde det kan ha vært sånn gulaktig Detective Vision? Ja, det er faktisk Detective Vision, ja. Om vi fortsatt hadde gult. Hei, Finito, velkommen til stream. Hvordan går det? Roulette table. Looks like roulette is his Achilles heel. Yes. He has a reputation for being lucky, but then you don't need luck when you own the house. True. Så er han der Rumi Mori-mannen. He certainly enjoys the good life, doesn't he? Made a fortune running Good Life and business during sick the army. Kanye West song, Diversified by the way. into biotech shortly after. From what I understand, he's not one for pinching pennies. Det er noe puls. Hva mener du at du lever, liksom? Finito. Consumer model. Hva med det? Be a good way to hear Nei, Maury's conversation. greit. Eller jeg har hatt en litt stressende dag på jobb, I'll admit, men det ble bedre utover dagen i hvert fall. Jeg tror jeg bare ser på ting Hotel først. security are guarding in particular close. A man like Men nei, Maury jeg skal jobbe i dag, is more eller jeg har than jobbet i dag, og så skal jeg jobbe i morgen, og så er friends. det le påskeferie for meg, som er ganske nice. Eskil var på besøk nå i helga. Han kom ned til Oslo. Så han var her fra torsdag til søndag, det var gøy. I need to hear him. I går var jeg prøvde å redigere vlogg. Jeg er veldig godt i gang med den nyeste vloggen nå. Jeg tror jeg har ikke filmet noen flere heller, så da vil jeg endelig catch up til real time hva enda. Og så snart han er ute og blir podcast første prioritet. Altså, jeg sovner så mektig masse dager podcast. Og det er sånn, når vi først har lagt det ut, så skal vi liksom holde det konsistent. Og det blir ikke sånn så lang mellomrom mellom alle. Men det er bare sånn, ja. Det kan bare være pause generelt, men jeg liker det ikke. Al, I'm hacking into Maury's. Igjen, jeg liker ikke den tingen der han kaller Alfred Encrypting for your Al. signal. Last thing we want is for him to know you're here. Du, jeg må bare innrømme, jeg gleder meg Be able to pick up audio til å komme ut i jobb. Gleder meg ikke til skole, men jobber ganske hype for nå. Det skjønner jeg godt, jeg var dritlei av å studere. It's only a matter of time. Jeg er så before it gets mektig too takknemlig shabby. for at jeg er i situasjonen jeg er nå, så jeg ikke må studere videre. Jeg vil ha det skite med selv når jeg gjør det. Og jeg er god til det. Dere vet det. Jeg har flekset nok med karakterene mine til at dere vet det her. Ok? Sånn. Kvelden før jeg får seksere på alt, liksom. Jeg kødder ikke, jeg skitt i natt. Jeg kan skole. Jeg kan skole hardt, da. Men jeg vil ikke skole, selv om jeg kan skole. Det er ikke gøy. Det er grusomt. Silence is a valid option. You're not my type. Jeg har sett til søren her. Don't tell anyone, but I'm here undercover. Alle ser så masse bedre ut. Jeg føler Bruce er enda mørkere hår her også. Jeg digger Bruce med svart hår. Jeg vet ikke hvorfor, men i nesten alle live-action-filmene har han alltid brunt hår. Det er sånn, det er close enough, men han skal ha sånn svart hår, liksom. Det verste er at de kan jo være fargede, så ser det helt bra ut, men... Who am I? I don't give a damn. I told you 10 times. Hvordan kom Riddleren seg inn med den der stavtingen sin? Riddleren var altså jævla Sly Cooper-stav her, by the way. Something's happening, and it doesn't look like a deal. Jeg liker tingen at han har hette, da, det er tøft. I remember him from your father's time. I think that's Riddler. Så I guess Riddler er sånn OG-skurk i det spillet her, for some reason. Han har liksom vært skurk til som Batman var Is ung. something wrong? You seem distracted. Bruce, Du ser litt for Hillary Clinton dette ut for meg, altså. Come with me. Jeg liker ikke at han må påpeke at det er en løgn, fordi at det får meg til å ikke ville gjøre det, men I mean, det er for å beskytte henne, da. How about we go back to my I place? guess jeg bare gjør det. oh, I'll call my Oh. driver. Meet me outside. well, since you put it like that, Jeg mener sånn, I never do this, you know. You know, Sure. me neither. No one threatens me in my own casino.
Security! Han hadde kind of slips og pocket square, da. An easy one. Hva var det jeg skulle What si? question can you never answer yes to? Jeg liker at vi har sånn rødt tema nå, med rød battek. Fikk du med det definito? Jeg valgte ikke gul battek som i forrige spill, men jeg valgte rød nå på grunn av The Batman. Så tenkte jeg å 9 farger per sesong, kanskje. Ja, dang. Jeg elsker voldelige Telltale kombinert med Batman. Now, let's get started. Started. Riddleren faen meg britisk, det er ikke greit. Penguin kan være britisk. Riddleren, heck no. Get out of there. Get your suit. Vent, kom kvinnemennesket seg ut? Finito sier, jeg er OK på skole, jeg er ikke god eller dårlig, men jeg er midt på elev. Ja, OK. Vel, average. Man burde ikke, når de liksom trykker på pilene og sånn, i stedet for at det blir gul, jeg guess det er bare sånn at jeg press shiften i simultaneously. I stedet for at det er bare sånn basic ting, burde ikke det kan være rødt nå for at de tok rød batting-farge. I forrige sesong var det jo gul de tok uansett, men... Jeg føler gul passer bedre til Batman, men da kan det rød bare blitt av Batman-ting i det siste. Og jeg føler det passer bedre til temaet for den sesongen her også, you know. Men jeg er imponert over grafikken ser såpass bedre ut der, det er sykt. Altså jeg er ekstra hype med tanke på at jeg aldri rundet sesong 2 av Telltale Batman. Og det her har jeg kanskje glemt å nevne, men jeg elsker theme-songen til Telltale Batman. Endelig får vi se om faktisk suit opp, og at ikke det bare skjer på magisk vis. Gordon ser så masse bedre ut her. Borten også ser jævla snål i sesong 1. Han var skriftet og sånn, det er rød, det er cool. Batsuit, gear up, suit up. Håper ikke det er sikkerhetskamera her. I back-alleyen. Kan da litt legge til in-game, men det er i hvert fall ikke streamen. Jeg tror det bare er Telltale som bare veldig var rett før de skjøtte ned, tror jeg, så det bare var litt glitchete i seg selv. For 5 av de samfunnsfag, så en god idé er nice, men jeg fikk, eller nå skal ikke være en dikker og si sånn, jeg fikk enda bedre, men jeg fikk 6 i samfunnsfag, men jeg fikk masse 5-10 lærer da. Jeg tror det bare var siste året jeg hadde at jeg kom opp til 6. Så det. Ja, bro, det ser grusomt ut. Don't do this. Mamma mia. Det er faen med Super Mario-serien da. Without arms, I strike. Without feet, I run. Who am I? I've got visual. Det vet jeg ikke. Vet dere navnet på Riddleren sin gåte? Ja, Battekken ser sick ut på dronen nå, når den er rød. Og jeg er glad for at de tok en ny farge, det er fresh. Very fresh. Maneuver the drone with WASD. Some kind of torture device. Doesn't seem like he's getting out until he guesses the riddle. This Riddler certainly. Og var god i sløyd på ungdomsskolen. Det har jeg alltid sugd i da, så det er du i hvert fall bedre med, Frito. Og du har CP også, liksom, så det sier litt. Så det burde være bedre enn det sånn i teorien, men det betyr at du bare er ekstra skilled, og at de er ekstra dårlig, i så fall. Jeg vet ikke om, jeg hadde ikke det, eller jo, det var en del av kunst og håndverk, jeg guess da. Jeg fikk 4 kunst og håndverk totalt, men om det var kun sløyd, da hadde jeg sikkert faen meg fått 2 eller 3. Men du skal alltid få i sløyd på barneskolen og sånt, og jeg bare sugde i det. Det er ikke min ting også. Yo, this is Rocks, velkommen til stream. Yo, er det Batman på gang? Det er det. Batman Telltale, sesong 2. Du kan velge sånn farge på Bat-tekken, som han kaller det. Noen type, hva skal jeg si, på skrifta og Batman sin teknologi, sånne ting, ikke sant? Vi valgte gul på det i forrige stream. Nei, ikke forrige stream, men forrige sesong. For at jeg følte at gul kan bare passe med Batman. Men jeg tok rød nå, og det ser ganske sick ut egentlig, for at jeg tok det med tanke på The Batman, fordi det rødte kan ha tema der, og I don't know, jeg følte bare for ny farge. Jeg liker det veldig godt så langt. Så nå bare planlegger vi strikinga vår her. Men yo, Dizzy Rocks, hvordan har dagen din vært? Finito sier, eller spørs hvem du spør, men for å se på så var jeg god, og jeg fikk 6. Så god slett. Ja, det er faktisk, det skal jo litt til det da. Det er nesten... Altså, jeg føler det er veldig skillful å få 6 her i fysiske fag da.
Alamo. Ok, take him down. Jeg hadde likt om flere av sånne knappene og sånn quick time eventinger som kommer på samme farge da, som rød liksom. Har vi fortsatt den awesome drakta vi hadde i slutten av sesong 1? Fordi den var masse bedre enn den vi hadde mesteparten av spillet før det. Skal jeg gjøre noe? Jeg tror det er en ny drakt. Så drakt nummer 3 da, I guess. Og Gordon ser så masse bedre ut. Jeg tenker tåregass fordi vi kan sikkert overleve det. Og så kan jeg ta dem ut når jeg tar gassen hit da, I guess. Jeg vil like gjerne streamen, by the way. Det hadde vært insanely koselig. No, I don't believe that's it. Men jeg bro, what the fuck? Men jeg og Eskil brukte så ridiculously masse penger på Fedora og Volt og sånn når han var, altså, og generelt. Vi var ute og spiste på italiensk restaurant og greier. Jeg mener, det er ganske kult, I guess. Alright. Batman! Batman. You're ahead of schedule. I'm a little busy right now, but I'll see if I can fit you in. Not him, the hostage. Shoot the hostage! Ja, lol, what the fuck. Jeg tenker pistol blir må bare disarm on. Hit all the targets in order. Har det noe å si? I guess. Jeg føler jeg må improve gameplay her også. Det er mange ting jeg bare merker meg fresh for sesong 2. Det liker jeg. Ikke at jeg runder sesong 2, men jeg mener å huske at jeg kan ha syntes at sesong 1 sin story var litt bedre. Men nå runder jeg aldri sesong 2, så jeg skal ikke. Jo, her er OG-test. Er det noen som ser på stream, som så på min originale Telltale Batman-videoserie? Back når jeg lagde gaming-videoer. Sånn walkthrough-videoformat. Med 20 minutters episoder. Sikkert ikke, men det hadde vært awesome om det var det. I så fall får dere endelig fortsettelsen deres på det spillet her. Jeg vil sjokke den. Når jeg liksom sånn nå eventually kommer forbi det punktet jeg kommer til da, og spiller videre. Riddleren sin Sly Coopers av. Så sek. Finito sier, men jeg var glad i sløyd da, og alltid vært glad i sånn arbeid, så anstrenger jeg meg masse da. Pusha meg selv masse, da det hadde sikkert masse å si. Ja, definitivt Finito. Finito sier også, var dere på italiensk? Jeg elsker italiensk mat, og det sier masse så kresen i Ja, det gjør det faktisk, jeg er jo kresen selv, men italiensk mat er digg. Jeg kjøpte faktisk en Cæsar-salat. Det er lenge til jeg har kjøpt en salat, i hvert fall ute på en restaurant. Men jeg tenkte jeg vil gjerne spise litt sunnere fremover, og generelt, det bare var veldig godt. Og chillingsalat. Jesus H. Christ. Gotham's criminals have become zealots and thugs. Og Eskil kjøpte vel pasta carbonara etter You noe. wanna be in my chair, eating my goddamn porridge. This is my city. Now I'm back. All you scum are Yes, the he's same. back. Only thing Real that changes respect. is the mask. Spoken like a man who sees the world in black and white. Amen. Allow me to broaden your spectrum. You're supposedly the world's greatest detective. Yet here you are. Ja, nice. Completely at my Jeg visste ikke at vi hadde status som quite ennå, men hvor lenge har vi vært Batman nå? Jeg tror det var sånn 2 år i sesong 1. Oh, you have to be Mens nå er det sikkert sånn, i hvert fall 3, sikkert 4 kanskje. clever. Jeg kan da ville at det skal ha gått i hvert fall 2 år til. Ok, bosskamp mot Riddler, mannen. Let me show you how it was done back in the day. Og jeg vil ha ut for at de skal lage en ny 3D Batman-sesong av Telltale, altså. I guess Riddleren er ganske kul her da, men det er ikke min favorittversjon av han eller noe. Så
Så Riddleren var liksom fortsatt en skurk sånn da Thomas Wayne levde og sånt. Brawling like a common street hood. It just doesn't do it for me. The hell? What the fuck? Han er så død. Han er faktisk så absolutt stein død. Ok, men for real og film er det så døde, så det er in before. Finito sier, hvis dere skulle ha mistet en finger, hvordan finger skulle det vært? Jeg føler at du bruker ikke ringefingeren din så masse, foruten sånn når du gifter deg, men du sa en finger, så regner jeg med at jeg kunne på en arm uansett, så for at jeg føler, om jeg har den her, så kan jeg fortsatt pretty much gjøre alt. Eller er det litt inconvenient å plukke opp ting da? Vet du? Nei, jeg føler det går ganske greit å plukke opp ting på den måten her da. Vent, faen. Hvorfor er det vanskelig? Det er vanskelig å koordinere det uten å bruke alle sammen. At jeg prøver samtidig å ta ned noe. What? Hva var det der? Hjernen min glitcher. Ok, du skal ta alle tre ned. Alle tre opp. Jeg klarer det, men det er faktisk krevende. Ja, der ja. Det var takk. Men jeg kan liksom grabbe tak i de fleste ting her da, og jeg har tommelen min da, så jeg tror kanskje den er greiest. Fordi da har du liksom det elementet med de tre her som er ganske nærme hverandre for å få godt grep, men du får fortsatt den ytterste på det da. Eller kanskje det er bare best å... Nei, jeg vet ikke hva, det er sikkert bare best å sånn. Det er sikkert enklest. Så da dropper du lillefingeren da. Pasta carbonara er faktisk min favorittmat. Eskil er based, sier Finito. Det kan du fortelle deg selv, om du får sjansen. Hva faen skal jeg gjøre? Det er så nein en vei at vi hadde rukket der. What the heck? Jeg føler det burde ikke være så lett, men evidently. Det legger ikke noe, folkens. Jeg føler det legger ikke i det hele tatt, og det er ganske sikkert med tanke på at vi er på full graphics og alt mulig. Ikke noe særlig i hvert fall, jeg mener sånn. Der ser det ganske smooth ut. Og jeg tror ikke det er sett for at det legger in-game heller. Jeg vet ikke om den drakt er kulere enn den vi hadde på slutten av sesong 1, men den er i hvert fall kul den her også. Trading off the suffering of war. Why wouldn't you just let him die? I save people. It's what I do. Litt lengre bettør og her også. Your naivete is just embarrassing. Naivete. I save people. Ikke etterligg det. Det er kult. Jeg føler gameplay har gått bra i dag, altså. What the heck? Hvorfor trengte jeg bare sånn 3 forskjellige vinkler og der? Nei, mine klager ikke, men... Damn. Jeg vil body slam han. Han vil choke slam han ned i bakken. Damn. Damn. Enough of this. You mad? You know how to Søren, han har grappling. I'll give you that. But it's not enough. Let's see how you do with something a little more cerebral. Better hurry, detective. Solve my puzzle. Gordon ser faen meg kul ut i sesong 2. People are gonna get hurt. And we know you can't let that happen. Oh no. Ok. Hva slags Spider-Man-shit det er? Hva bruker man lillefingeren til bortsett fra når du drikker britisk te? Kunne sikkert ha mistet den, sier Finito. Jeg er enig. Jeg tror ikke det er så mer enn den britiske teen, sånn at skal nå deg. Finito, du er en mann som liker te, er du ikke? Liker dere te generelt, folkens i chatten? Amanda Waller, ja. Jeg har begynt å drikke meg te, jeg drikker te på jobb og sånn nå. Jeg har fått en sånn dritbra te-kombo der.
Alright, liker at det ganske samme logo. Ok, Batman The Telltale Series, sesong 2. Jeg kommer ikke til å kalle det The Enemy Within, once again. Fordi det cringe, med titler. Jeg liker bare sesong 2, jeg. Liksom, de gjorde det fra The Walking Dead og sånne ting, liksom, så bare stoppet sånne random titler. Og sesong 4 var The Final Season, liksom, eller season 4, ikke sant? Men så i sesong 3 bare kom de sånn, A New Frontier. Ikke en titel, det bryter opp formatet, jeg liker det ikke. Nå skal han søren med være uoffisiell, I hvert fall. Ja, la oss skanne den først, tenker jeg. By all means. But nothing obviously dangerous. The back computer will be able to analyze further. Ja, så her sparer den på Blackboard, så det liker jeg, ok. At ikke det kunne Blackboard hele jækla tid, da. An item has been added to your inventory. Og det inventory er nice, vi har puzzlebox i inventoriet vårt. I inventaret vårt, da. Nice. Jeg vet ikke, jeg liker inventory på Telltale-spill. Det gjør jeg ikke så masse, men jeg bare, I don't know. Har oversikt over tingene vi har med oss. Og kunne sånn, den collectible-tingen de gjorde I Walking Dead sesong 4, det var faen meg dritkult. Jeg håper de gjør mer sånn I fremtidige Telltale-spill. Riddler's right hand in custody, not a bad result, all told. Og det lenge siden jeg har sigarer nå, så jeg må sigarere snart. Koster sånn fuckings 300 kroner for en sigar da, men hvis det bra kubiske. Kubanske kan ikke norsk leire. Dragging him down. You got a sick pleasure out of taunting us. That's because he hadn't met me. Jeg vet noen sånn heftig høy I forhold til Gordon, eller? You don't know how glad I am you're here, working with Nei, men Gordon sin bart også litt rar her, da. Han så britisk, han sånn, men den fortsatt bedre enn den Jameson-barten han nådde I forrige sesong. Det nesten perfekt her, nesten. Så liker jeg at han litt sånn grått her og sånn, og håret hans ligger bare litt sånn fint. Og han litt sånn barsk, you know. Ser du, der det jeg sovna I Gary Oldman sin Gordon I The Dark Knight-trilogien. Han veldig kul, han veldig bra. Men ser du her, Gordon her, det basically samme tingen, så at det blir litt mørkt når de peiser og sånn, men han litt buff I tillegg. Han må ikke nødvendigvis være som bodybuilder, men han litt mer sånn rough, om dere skjønner. Litt sånn breie skuldre og sånne ting, da. Føles litt mer truende ut. Gary Oldman bare føles litt for lite truende ut. Han så tynn, og han kan se ut som Ned Flanders, liksom, og ja, jeg vet ikke. Jeg skulle ønske han så litt mer barsk ut, på en måte, men utenom det så digger jeg hans portrayal, da. Fortsatt ikke sett The Dark Knight Rises, by the way. Men jeg tenkte å legge til en Twitter-filmanmeldelse av The Dark Knight veldig snart. Og så skal jeg se The Dark Knight Rises fortløpende, og ja, dere vet hvordan det går. Jeg gleder meg som søren til å komme tilbake til filmlista mi med sånne random filmer, da, og det gjør jeg. Har ikke smakt te, tror jeg. Eller, men har du aldri smakt te I hele ditt jævla liv? Du ikke sånn den mest overraskende personen til ikke har gjort det, men det sånn, har du ikke? Te faktisk ganske godt, så det underrated. Men det må være riktig type te da, og så må du ha en riktig mengde honning og sukker og slike ting. Feminito sier jeg har ikke smakt iste eller kaffe, men jeg vil heller ikke det. Ja, du, iste dritgodt. Jeg tror aldri har møtt noen som ikke liker iste. Har du legit aldri smakt iste før? Da går du glipp av noe, my man. Har et spørsmål. Du har store tå, lille tå, men hva kalles dem I midten? Jeg samme som med fingrene dine, så. Nei, men det gir ikke mening, fordi da blir det sånn peketå. Jeg tror ikke det en ting, altså. Og lange tåer som ikke lengst, så det gir heller ikke mening. Ringe tåer, nei, don't think so. Jeg vet ikke, Finito. Kan du google der? Det var litt interessant, egentlig. I could end up on foot patrol till I retire. My people are trained for situations like this, Gordon. We'd have Riddler in custody if you'd only picked up. Alle som vet litt DC vet at Amanda Waller sånn dritshady, og ikke stol på henne eller Argus. De kan være good guys, hva enn av menn, det som gråsone. So much so, I don't know if I should believe the hype. I haven't had the pleasure of an introduction, miss. A pleasure, huh? Most people don't usually call it that. Hva ble hun smigra? This is Amanda Waller, director of the agency. What are the feds doing here? Jeg liker ikke at de bare kaller det for The Agency her. En sånn copywriting, eller? Fordi det heter, jeg vet at det Argus, liksom det. For dem som ikke vet det, Argus Shield, basically, men I DC, og de litt mer korrupt enn Shield. Eller mer bevisst korrupt, da. Shield var liksom sånn infiltrert og Hydra og sånn, men sånn, Argus bare sånn halvskjedig med vilje, liksom. Dere ser jo,
Jeg mener Waller er ganske bra portrayal faktisk i Suicide Squad-filmene i DCEU. Mest i de Suicide Squad av 9, men ja. They're kind of our specialty. I've never heard of this agency. I'll take that as a compliment. We like I to mean, keep a low profile. World's greatest detectives, That jeg means bare... she operates from the shadows. Jeg mener ikke vi det. As do you. Ja, akkurat. Riddler used to be a player in Gotham back when Thomas Wayne and Falcone. Jeg drakk deg ganske sick her da, det må jeg bare disappeared si. so suddenly. Den er litt sånn Arkham, den er faktisk veldig Arkham-aktig, føler jeg. Everyone was wrong. Riddler's back. And if these For litt å si, theatrics have eller anything to do tror with jeg har it, he smakt wants en gang til når jeg var liten, likte det ikke da. Te kan være kinda ekkelt, men det må være riktig type te, riktig kombo. You and me? Og iste har jeg bare ikke interesse i å smake, frister ikke. I heard how you did. Men bare smak det, og så ser du om du liker det. Det er ikke verre enn å ta så liten supp. Det klarer du. Det klarer du. Eddie Arkham. Not to mention that filth, Oswald Cobb. Jeg stoler ikke bare på hvem som helst. Liksom, jeg har jo opparbeidet for Ron Gordon. I work with Oh my god. Oh my god. Det her er så mektig irriterende. Jeg trodde kanskje det hadde gått over i dag, fordi kameraet var bare på sånn sjukt lenge. Så jeg guess nå har jeg funnet ut at det skjer kun når jeg faktisk er live, da. Det er jo artig, da. At det bare skjer da. Det er veldig komisk, egentlig. no one else. I appreciate Waller will loyalty, remember that. but that there, Dette, ja. that's the issue. The only real Jaha. problem with your setup is who you're working with. Hva Local law bare enforcement clearly can't. prøve å Your roaste local Gordon, crime eller? says otherwise. Ms. Waller, Please, Commissioner. Tear gas. In a hostage situation. Ja, hva søren ellers we skulle got de an gjort? ambulance full of civilians with their eyes swollen shut. Not to mention you let Riddler slip through your fingers. Jeg mener at det var mitt call, to be fair, men I guess final call til Gordon, da, men jeg tror det var bra for distraksjon, fordi det kunne bare blitt en stor shootout hvis ikke... Although det kan være at det er sånn heldig tredje alternativ her, da, men det var dem to jeg fikk, liksom. Så. You GCPD cowboys clearly don't. Det er bedre at han sier litt i sine øyne små enn at de liksom dør, you know? all this on me? You're the commanding officer, aren't you? Or are those stars purely for show? You can't put this on Jim. Jeg mener, han må ikke gjøre som jeg sier da, to be Then fair, maybe men. you're not as impressive as I thought. Ja, hva ville du gjort da? Hæ? I'm here to prevent this incompetence in the future. I gotta get a security detail on Maury while he's in the hospital. Agent Avesta will fill you in on what we know so far. As a token Alright. of interdepartmental cooperation. Hvordan skal man søke på det? Hva kalles tærne i mitt da? Ja. What are the middle toes called? This is I our guess. We're the ones that'll catch Eller, Oof. what is the name of Thought all you the was gonna bust toes, your head kanskje? off for a second. I'd Noe like i to see den her duren. try. Noe i den ballparken. Special Agent Iman Avesta, Field Intelligence Specialist on the Riddler case. Iman And Avesta. my Litt partner, av et navn. Agent Blake. How do you do? I put How do together you the do, psychological partner? profile of Riddler. You'll see when you read it. He's changed. Hvorfor ser han så For your eyes only, confident ut der? if you catch my drift. Han så nesten litt snill ut. The target of the casino attack, Rumi Mori. Any idea what Riddler wanted with him? Imagine at Rumi Mori. I figure it has something to do with Dossier har vi også nå, eller Dossier, kanskje, har vi også nå i inventory vårt. Riddler is just insane. He's back in Gotham. He was asking about a riddle. What kind of riddle? Something about a mind-bender that drove men to madness. Koselig. Interesting. I've heard that before. Thanks. That's a help. Hva synes dere om... jeg liker teksturen på I'm kappa Gotham og det. born and raised, you know. Hva synes dere om Batman sin drakt i sesong 2, I just som vi wanted har to på say akkurat it's nå? a real Og det rimer honor jo to uten meet you. grunn, yo. I do have something I want to ask, though. Ikke planlagt. Best of rhymes. The criminally insane. You're drawn to them, aren't you? Hva slags spørsmål er det? There's something in you that pulls you towards the danger, the chaos. I mean... Energy. I don't like what you're insinuating. Nei, jeg gjør faktisk Of ikke det. course,
Keep your pop's psych evaluations to Riddler and stay out of my... Jeg trenger ikke overreagere så masse, det her var ikke jeg som valgte at han skulle si, men... I didn't mean to pry. I think I know you a little better now. Eller Bat-belte så litt stolt ut. Westa made a note in her file. Great. I'll be in touch. Batman Unhinged. Agent. Batman, before you go, Gotham's your city. I respect that. But you should know I don't have to play nice. I'm letting you hunt the Riddler for now. Lar meg i Batman. Det alt grunnlegget trenger å gi jo. This courtesy call is gonna become something you really won't like. Cringe. You get me? There's a lot of ways this could go. Full disclosure, Riddler left me this puzzle. What is it? I don't know yet. He said I had to solve it or people would get hurt. Waller will remember that. You best get on it. Let's keep being honest with each other. Jeg digger røde Bat-tekken, så jeg er så fornøyd med at jeg tok det. Jeg tror ikke du kan andre det heller. Episode 1. The Enigma. Og ikke bare The Batman-team med røde Bat-tek, men Riddlerne og skurkene her som er The Batman. Jeg elsker Riddlerne i The Batman, altså. Wayne Manor, 4:39 AM. Kul transisjon. Something in the way. Og der tror jeg at de så drakta vi brukte i sesong 1, finalen i bakgrunnen. Very cool. Jeg tror du kan gå litt mer rundt i Batcaven her og collectibles og sånn, og det er veldig kult. Actually. Thanks, Al. Sorry, finito si. The first toe, also known as the hallux, big toe or great toe, the innermost toe, the second toe, or the long toe, the third toe, or middle toe, the fourth toe or ring toe. Nei, nå vet jeg at det faktisk heter det. The fifth toe or the little toe. Det heter det faktisk da. Pinky toe or baby toe. The outermost toe. Ja, de tingene gir mening. Masterparten. Ja, jeg guess vi kaller det liksom midt-tåa og ikke, eller middle toe og ikke... Eller nei, det er middle finger på engelsk. Det er bare lange finger på norsk, I guess. Det gir mening fordi han er lengst da, men ja. Men den midterste tåa, det er ikke lengst, så det er litt sånn... Jeg tror det er tå nummer 2 så lengst, faktisk. Så det hadde ikke gitt mening. Ja, takk for info, Finito. Det var meget interessant. Lange tå kan byttes med fuck you tåa. Jeg mener ikke det bare gjør sånn til noen, men med tåa di da. I need to focus. Maybe music will help. Kanskje det. Jeg føler for enten jazz eller ambition. Kan vi gå og endre der efterpå? Jeg tar jazz for now, I guess. Something cool. Cool. Hørtes kind of goofy ut når han sa det, men den er grei. Jazz, sett på. Alright, for de to. Det bringer meg tilbake, fordi faren min holder på med litt musikk og sånn, og han liker jazz, så han spiller saxofon og sånn. Alltid når jeg er med pappa, så bare hører jeg som vant at huset er fylt med sånn casual saxofonmusikk i bakgrunnen. Det er veldig atmosfærisk, egentlig. Han bare sitter oppe på musikkrommet sitt og spiller saxofon. Jeg har partiet mange ganger. Jeg liker det shot der. Nice. Så kan du endre der når du vil. Nei, det er... Kanskje han skrur seg av på et punkt. Jeg liker klesstilen til Bruce her også. Ok, jeg skal bare på do, real quick, så... Finito sier, jazz er litt kult, jeg føler meg gammel når de sier det. Nei, hvorfor det, Finito? Jazz er sykt det. Ok, BRB bitte litt bare.
Alright, jeg tilbake. La meg bare pille opp streamen igjen her. La meg se. Hvis jeg kan ikke misklikke på absolutt alt. Der går vi. Ok. Finito sier, Jass er litt... Ja, det leste jeg, ja. Han sier videre, vet ikke hvorfor, bare alle på min alder liker ikke Jass, bortsett fra det, Nico. Og en kompis, og har bare møtt gamlinger og sånn som liker det. Det er jo en del folk på serveren som liker det, da. Tarjei og Torstein og sånn liker det. Jass for så vidt gjør de ikke. Kanskje ikke sånn spesielt da, men de misliker det i hvert fall ikke. Nei, jeg vet ikke. Jeg liker Jass veldig godt i hvert fall. Føler det er ganske based og veldig modent og oppegående, og appreciate litt Jass. Jass kan være litt ridiculous da, men sånn, hvis det er bra Jass, liksom. Jo, det er jo om. Så her har vi litt fil og litt minne fra sesong 1, Catwoman. Selena. Jeg digger det da. She'll turn up again. Garantert. Hva fordi at han vil bli leid igjen? Og sånn dette Selenissi. Catwoman-issi. Eller Cat-issi. Eller det blir vel bare pussy, faktisk. I det tilfellet her. Ok. Catwoman, Selena Kyle, thief for hire. Selena Kyle came to Gotham to perform a number of robberies for the children of Arkham, though she eventually helped me stop them. She left Gotham during Lady Arkham's final assault on the city, and I don't know whether she'll ever return. Despite our differences, I enjoyed sparring with her. Yes. Ja, nice bilde. Så der er goggles til Selena, antar jeg. Så her borte har vi Two-Face, Harvey Dent, corrupt mayor of Gotham. Bra. Vent, døde Harvey? Jeg glemmer litt hva som skjedde, men jeg tror han bare ble fengslet. Kan noen minne meg på hva som skjedde med Harvey? By the way, kom på det at, er ikke det litt missed opportunity for Harvey om det så er før eller etter han ble gal, liksom da? I stedet for å være en advokat, eller politiker, borgermester, whatever, eller crime lord. Burde ikke han gått for en karriere innenfor tannhelse? Han kunne vært en tannlege, fordi etternavnet hans er Dent, ikke sant? Det er jo ganske perfekt. Se for dere sånn Harvey Dental. Harvey Dental. Eller Harvey's Dental. Eller Dentist Dent. Jeg mener, kom an. Det er hva jeg har rett der. Jeg lurer på om noen har lagd en vits eller noe til det der. Det er litt for obvious. Harvey Dent was once a promising mayoral candidate and one of my closest friends. Det virker kan ikke sånn, men ok. I supported his campaign and his vision for Gotham. After he was attacked by the children of Arkham, he became Two-Face, a violent and deeply paranoid criminal. During his brief stint as mayor, he used his authority to enforce martial law throughout the city. Han var en gal mann. Han var rett og slett en gal mann. Put a dent in crime. Elect Harvey Dent for mayor of Gotham. Og Harvey Dent er awesome som søren i The Dark Knight også. Kan jeg litt stolt at han er blond der. Jeg føler at han passer best til brunt hår, faktisk. Sånn ser mer ut som jeg får stille med han her. Her og i Arkham-spillet, for eksempel. Men jeg liker veldig godt den versjonen av han i The Dark Knight også. Skuespilleren gjorde en magnifisent jobb. Hva enn i søren han heter. Han er egentlig veldig talentfull. Men jeg føler ikke jeg har sett han i så mange andre ting. Han er ikke så kjent som han burde være. By the way, for dere som har sett Christian Bale, The Dark Knight-trilogien, nå har jeg ikke kommet til Rises ennå, jeg vet han uansett det verste, men av Batman Begins og The Dark Knight, hvem synes dere er best av dem to? Jeg regner med de fleste sier The Dark Knight, men Batman Begins er veldig, veldig bra da nå. Og hva er det The Dark Knight gjør bedre enn Begins i så fall, eller omvendt? Sånn spesifikt. Finito sier, Jass kan være litt masete da, men bare finne dem riktige, I guess. Ja, det er det jeg mener med at det kan være litt ridiculous, det kan være litt for masse sånn... Ikke sånn samtidig, det er sånn bare råd ut ned, men om det er rett, Jass, så er det bra, Jass. Jassen i Sly Cooper, den er bra, den. I hvert fall i 4-eren. Finito sier, en Jass-sang I liker, men den er 10 minutter lang.
for langt, og når det har kommet på 6 minutter, så burde sangen slutte. Resten av sangen er ganske masete, siste del etter 6 minutter. Ja, det er alt for langt. Jeg føler ingen sanger burde være lengre enn 5 minutter, så det er bare som come on, liksom. Du trenger 5 minutter er langt nok, det er mer enn langt nok. Burde probably være masse kortere enn det også, liksom. Ok. Penguin, Oswald Cobblepot, Revolutionary. Oswald Cobblepot was a terrorist, anarchist, and my closest friend. Born to one of Gotham's most prestigious families, he lived abroad after his mother was committed to Arkham Asylum by my father. He returned to Gotham to join the children of Arkham, seeking revenge on my family for destroying his. Det er ganske trist, egentlig, men oh well. Jeg guess man nøkkeltingen hans. Og så masker. Den masker her var faktisk ganske ridiculous også. Den burde få noe et annet design, in my opinion. Så har vi main-skurken, I guess. Lady Arkham, Wiki Whale, terrorist leader. Wiki Whale was a well-known and respected reporter at the Gotham Gazette. But she was born Wiki Arkham, a victim of my father's criminal activities. She created her alter ego, Lady Arkham, and her terrorist organization, the Children of Arkham, to destroy Gotham's elite. I defeated her, but I don't know if she's dead, alive or dead. Her body was never found. Jeg føler at hun obviously døde, men når de sier det på den måten, føler jeg at hun kanskje lever, men jeg føler ikke hun var kul nok skurk til å returnere. Det var kanskje bare sånn en one-on-deal for det. Nå kunne jeg ikke tenkt meg å endre sang, although det her var litt atmosfærisk indeed, men... Ja, det får bare være. Ok, hva mer har Batcaven å by på? Feminicio sier, er det Dark Knight der Jokeren dreper noen med blyant? Yes, det stemmer. Det er den filmen. Jeg liker at det er litt flere ting å utforske her enn i det første spillet. Så jeg guess det her er den batsuiten vi brukte mest i parten av forrige spill. Som ikke var, den var helt ok, liksom. No one beats Lucius's handiwork. Batsuit, previous model. Helt enig, maks 5 minutter, helst mindre 4 minutter, men 5 minutter går fint, sier Finito. Da liker jeg den best fordi den har favorittscenen di. Og hva er favorittscenen di da? Så du mener at da liker du The Dark Knight bedre enn Batman Begins da? Hva er favorittscenen di, blir antingen? Det var den første scenen til Joker da. My suit always takes a lot of damage, but still... but still does what it's supposed to do. Hide my identity, intimidate criminals, and keep me alive. This batsuit was damaged in the fight against the Children of Arkham and Harridan's paramilitary troops. Lucius has since given me an even better version of the suit. I hold on to this one to remind me to never let my guard down in battle. Nice. Where are I? I'll go to stream, Daniel. Hvordan går det? For jeg elsker Christian Bale sin Batman-stemme. Men Daniel, den er artig, men det er ikke like artig som i Batman Begins, når Batman interrogater han som random tug, og han bare sånn sverger til Gud at han har sagt alt han vet, og så bare sånn, I swear to God, og så Batman bare, swear to me! Så er det artig. Så ikonisk. Og jeg får rundt i halsen min av det her, men det søren med verdt det. Jeg kjenner sikkert å begynne å voice crack, og jeg sikkert bare literally cracka stemmen min, men... Finito sier favorittscenen min er blyant-scenen, ja. Hele greia er så godt utført. En av mine favorittscener er interrogation-scenen av Jokeren, når Batman interrogater og banker dritten ut av han på GCPD. Mest fordi at det lagde en sånn helsikes artig dub av det, da. Hvor er Pokémon Ruby? Det er så vet. Men det scenen også med seg selv. Så digger jeg siste kampen med Batman og Jokeren. Og slutten. Når Jokeren sier det med at han føler at de er destined til å gjøre det der for alltid, liksom, de to. Det er sånn, det hittet litt hardt fordi at skuespilleren dør jo etter den filmen in real life. Men samtidig, så jeg føler at han snakker veldig om sånn hele franchisen der da, egentlig. Ikke bare det universet, men bare generelt Batman og Jokeren. Det var veldig ikonisk.
Og det er jo arguably de 2 mest ikoniske live-action-versjonene av de karakterene nå. Og artig å se han drepe noen vampyrer. Må ikke rope Nico is godt. Det er ekstra artig at de gjorde det så abruptly, så jeg skal ikke engang si unnskyld. Blir vel en evigvarende crack nå. Da de sier, hvor er Pokémon Rui? Er jo best da. Yep. Den er det. Den dubben er så jævla fantastisk. Vi vet alle sammen hva vi snakker om. Daniel vet hva vi snakker om. Han er mann av kultur, men vet andre folk hva slags dubb vi snakker om. Ok, Square Grapple Gun har vi her. Old grapple. Old grapple. Been handy more than once. Indeed. Grapple gun fires long-range grappling hook. This gun allows me essential freedom of movement around the city, whether that's from building to building or straight up from a crowd of enemies. Og så har vi the batterings. See, the refined edge allows for a cleaner flight path. De er jo smooth. Jeg liker forma på dem her. Batarangs, military-grade titanium weapon. A few of these can clear out a room of gunmen. Heavy, sleek, and extremely sharp. Så har vi smoke grenades, de klassiske. Projectiles emitting non-lethal smoke. Hvordan kan smoken være jeg snakker bare giftig, men come on. These grenades create a smoke screen that confuses enemies and allows me to hide, striking from the shadows. Nice. Finito sier jeg har sett det. Ja, du har det. Ja, du har mann og kultur, du har Finito også den. Finito har 2060 appelsiner for et clean og stort og mektig tall Finito. I ledelsen, by the way. Stunner administers instant electric bolt. This device can stop a criminal cold with a powerful electric shock. It's flashy and subtle, but it's guaranteed to incapacitate a target no matter their size. Incapacitate er sånne ord som vi alltid snubler på, føler jeg. Det er bare incapacitate, ja. Bra faen, altså. Jeg føler meg som Case når han prøver å si det der mule-ord, eller hva søren det er, når de skal si navnet på det ordet der. Så har vi enda bedt ut. Dette er jo den vi brukte i siste episode av sesong 1, som jeg egentlig likte masse bedre. Det er kanskje litt for lysegrå og metallet, men jeg liker at den er kinda litt makeshift, men samtidig masse mer armor til, og den her minner meg egentlig kinda en del om The Batman-drakta også. Og den minner også en del om den minner om det igjen da, men drakta fra Arkham Origins faktisk. Jeg er ikke så glad i den Bat-logoen her da, den er litt out of place for det. Litt vel default på en måte. Finito sier like at når Killer Stars sa vi var rivaler i pointskampen, kom inn med denne kommentaren. Hva det er måten jeg beskrev førsteplassen din på. Batsuit, latest design. Ikke at det var det vi brukte nå nettopp, men ok. My suit always takes a lot of damage, but still does what it's supposed to do. Hide my identity, intimidate criminals, and keep me alive. Det skrev han i sted, men ok. Lucius gave me this upgraded model after my battle with Lady Arkham last year. Altså 1 år siden, så da har han vært Batman i totalt cirka 3 år da. The new suit has improved armaments. The fuck? Armaments, I guess. Shielding and scanning technology. Apropos Lucius, jeg må si at ikke det at han har vært med så mange live-action-ting dessverre. Det er faktisk dessverre for at jeg elsker karakteren, men current i Batman skal jeg, guess. Hva skal jeg si? Og hvorfor får ikke vi se de tingene her nede? I The Dark Knight, Morgan Freeman som Lucius er faktisk min favoritt live-action Lucius, om det så hadde vært flere år, tror jeg, fordi det er faktisk dang god casting, om jeg må si det selv. Jeg føler ønsker om at Lucius ikke er med i The Batman. Jeg håper han blir det senere da, men igjen, jeg føler det er sånn lost opportunity. Jeg elsker faktisk nå glemmer jeg hva han heter. Skuespilleren for Gordon i The Batman, til tross for at jeg åpenbart vil at han skal ligne masse mer på Gordon, og jeg liker veldig godt som Gordon originalt ser ut, så var han var den beste live-action Gordon. Jeg må innrømme det.
Jeg er ikke fornøyd med castinga med tanke på at han ikke ligner, men jeg kan ikke si at han ikke er best. Han bare skuespillerrolla best. Men med tanke på at han er en så helsike god skuespiller, så kunne han jo uansett bare spilt en annen karakter som er sånn nesten equally glad i, som er Lucius, fordi Lucius er faktisk svart, liksom. Så det er sånn, da kunne de funnet en skuespiller til Gordon som ligner mer på som Gordon originalt ser ut. Og så kunne de bare castet en svart skuespiller til en svart karakter, og det er en av mine favorittkarakterer i Batman, og jeg tror, ja, Jeffrey Wright hadde han etter. Da kunne Jeffrey Wright sikkert spilt han minst like bra som Gordon, liksom, om ikke bedre. Så jeg ville likt det, og så hadde jeg foreslått Bryan Cranston kanskje til Gordon. Det da de faen meg kumal, som de to var Lucius og Gordon. Så I guess, om Lucius kommer i Batman nå, så bare blir både Lucius og Gordon svart. I guess. Jeg tviler på at de gjør Lucius hvit eller noe liksom, eller Asian eller... Ok, hvorfor er Bruce bare sånn, kan han ha litt goofy til tider i det spillet? Femnice sier nei, at de skrev det så masse rivaler. Computer, run another scan. I want to be Takk for absolutely å si leder. Jeg er litt forvirret, men ok. Also, I took the liberty of digging up everything I could find on the agency. Klarte å grave opp at de egentlig heter Argus. Hva er Gordon? Nei, what the fuck, ikke Gordon, men Alfred. Har han nerveskade eller noe fra da han ble torturert av Lady Arkham? Så jeg går cirka et år da, sier det. Bruce og Alfred ser så sexy ut i det spillet her, altså det. I should be fine. It was worse after my first tour of duty. Your family, Alfred. Det ser litt rørp ut det som skjedde med øret til Bruce da, men I guess. Alfred will remember that. Working always helps. Jeg liker Alfred sin stil var bedre her, og han har ikke det der, han har ikke den hvite vesten, og han har heller ikke det der transparent lipset sitt. Og all around ser alle egentlig masse bedre ut i det spillet her, som det er. Jeg elsker faktisk utseendet til Bruce her. Det her er accurate Bruce-utseende. Jeg vil han skal se sånn ut i live action og sånn, og det hadde faen meg vært awesome. Jeg skrev på Discord på Winterhub når Killerstar sa vi var rivaler. Sa jeg det var så masse rivaler med tanke på hva man sier det da. Men jeg føler ikke at det gir mening. At du har så mange rivaler på en måte. Fordi du leder sånn, så er det, jeg skjønner ikke alt. Ok. Vi har Gotham Feed, Agency faktisk, Agency Files. Argus Files også. Regler Files og Codex, ok. Jeg tror vi startet på Gotham Feed, på newsfeeden. Rival, mannen. By the way, Daniel, hvis du har litt mer tid nå og sånt, kunne du bare liksom sånn designa sånn der live-skjerm til podcaster? For at jeg er så hyped på å begynne med podcasten igjen. Sånn, når de får ut av vloggen her nå, så blir det straight på podcast prioritering, om vi så tar opp av 9 eller legger utenfor det, liksom. Men sånn når den første er ute, så vil jeg sovne altså mektig å ta podcast. Jeg tror jeg psykologisk trenger å ha podcasten for å liksom snakke om hva som skjer i livet mitt og sånn. Hvis ikke så blir jeg bare hva noe gal. Sånn er ikke du å ta podcast da. Men anyway, da jeg tenkte når vi har lagt ut den første episoden, så kan vi jo endelig begynne med den live-tingen vår. Og det kan vi gjøre litt mer ofte og consistently mellom de produserte episodene også. Så det var sikkert om vi bare hadde sånn en live-skjerm, liksom. Jeg vet ikke om det blir så komplisert da, men sånn, du vet best hvordan det skal se ut. Finito sier, nei, konteksten var at vi ikke er rivaler på grunn av at de... Åja, sånn, ja. Man er ikke rival lenger, fordi du leder så ridiculously masse at det bare utgjør ingen forskjell. Right. Jeg ser, Finito. Jeg ser. Og det er faktisk ganske artig, om vi skal si det selv. Nesten like artig som at kameraet mitt har AIDS. Evidently. Der, ja. I Rose da, han skjønte det er ikke så vanskelig. Ja, men du skrev det på en confusing måte i chatten der. Sovna og ta opp podd. Ja, same Daniel. Jeg snakket med Ruben i går, han sovna det også. Ok, Gotham Media Feed. Gotham Citizen Support, GCPD, Batman Partnership.
I Sverige til Gud og likevel skrev sånn Gotham Citizens Support LGBT Batman. By Julia Martins. Despite heavy criticism from elected officials, the Gotham City Police Department's public partnership with the masked vigilante known as Batman has been a rousing success with the city's population. Across the board, crime in Gotham City limits has been down from the previous year, with violent crimes hitting a record low. Though some of the city council raised concerns about Batman's hidden identity and its operation outside the restrictions of the law, it doesn't appear to be hurting public opinion. I don't care who he is. I care that he makes things safer. Said grocery store owner Wayne Barton, whose business has seen a 50% spike in sales after dark in recent months. Ooh. Council member Gail Rich is sympathetic to business owners like Barton, but she maintains, until we know who this Batman is, I don't think we can ever truly be safe. Eller be truly safe. Cringe. Wayne Enterprises stock hits record high by Mark Phillips. By the way, fikk dere med dere at Elon Musk bare sånn basically kjøpte Twitter? Det ganske sykt. Han kjøpte det jo for å få mer free speech på plattformen og sånt også, så det hadde vært veldig artig hvis det faktisk blir litt forbedringer. Jeg tror faktisk det kommer en edit-kropp nå, og bare tvinger dem til å gjøre det. Fordi at han altså mest stokk i Twitter, og det faktisk ganske kult at han gjorde det. Unban Trump. For å bevise at free speech er en ting. Kameraet ditt vil bare skjule fjeset ditt for verden. Jeg forstår kamera. Ikke den der, Finito. Ikke den der. Skjule babyfacet mitt for verden, ja. Ok. Og ja, det var det også da. Jeg tenkte at Twitter sikkert kom til å gå opp som søren i stocks på grunn av at Elon kjøpte det. Og så var jeg sånn, kult, den som har stocks i Twitter har sikkert tjent passe penger nå, så var jeg sånn, men shit! Jeg har faen med stocks i Twitter, for at jeg har kjøpt Twitter-stocks. Så bare logget jeg inn og sjekket da, jeg hadde ikke sjekket på flere måneder, jeg tenkte sånn, da har jeg fått fylt av penger. Men så bare sånn, nei, jeg bare har ikke det, jeg er 200 kroner i minus. Hvordan? For jeg føler at det må ha gått masse opp, så det betyr at det sikkert bare var ridiculously langt nede fra før da. I don't know, men please fortsatt å gå opp så jeg kan gå i profit og liksom masse profit. Nå har jeg ikke masse Twitter-stocks da, det er ganske lite, men still. Du er for søt, Nico, sier bare kamera. Det er en dame, hun vil ha det for seg selv. Men hæ? The hell? Ok, vent da, jeg vil lese videre. Wayne Enterprises stock hit a record high of $120 per share today during afternoon trading, surpassing its previous high of $115 per share, or a year ago. The record high is the latest event in the company's recent hot streak, since Bruce Wayne returned to the company as CEO last year, following his brief ouster. Nice. Wayne was removed from the CEO position last year and replaced with Oswald Cobblepot, in a move that resulted in Wayne publicly assaulting Cobblepot and being briefly admitted to Arkham Asylum. Wayne has since claimed the assault was a side effect of a drug injection at the hands of a former Gazette reporter, Ricky Vale, who conducted criminal business under the name Lady Arkham. Okay, so det er public knowledge nå. Nice. Then trial date pushed back again by Kate Clark. Ja, ok, så han lever i fengsel, da. Takk for svar på det. A federal judge has delayed the start of the former Gotham Mayor Harry Dent's criminal trial by several more months following the departure of the defendant's entire legal team. The team, led by attorney Brandon Huffman, announced they were rescuing themselves in a pre-trial hearing. Were recusing themselves in a pre-trial hearing on Monday morning. Instead, Dent, who previously saved Gotham's district... Kan jeg lese ordentlig, please? Vær så snill. Instead, Dent, who previously served as Gotham's district attorney, has insisted on representing himself in the trial. In a statement in court, Huffman said, "I no longer feel I can defend Mr. Dent to the best of my ability." Then,
Judge Harry Stokes, mener jeg, then moved to delay the trial for 2 more months while Dent prepared his case. This is the 4th delay to the trial and the 3rd set of attorneys to part ways with Dent, who is facing multiple charges of murder, criminal negligence and fraud. Det ordet der fikk jeg lov til å si. Det fikk jeg absolutt lov til å uttale. Tusen takk. Like det første han gjorde var å unmanne Trump. Nei, han har ikke gjort det. Jeg sa bare jeg håper han gjør det. Men sånn, du skulle ikke ha trodd at han gjorde det da, med tanke på at hele grunnen var fordi han ville ha mer free speech og sånn. Da må det være lov til å si hva du vil da, liksom. Fordi free speech er free speech. Med mindre du bare sier sånn, haha, gå og drep folk, liksom, eller noe sånt. Eller sånn, det er ikke bra om du sier det da, men om du så sier det, så er det sånn, ok, jeg kan forstå at de reagerer med å føre til vold, men om vi skal være sånn 100% på free speech, så er det sånn, bare fordi du sier at noen skal gjøre noe, så betyr ikke det at de må gjøre det, så det er fortsatt dem som faktisk gjør det sin skyld, føler jeg da, men det er sånn, ja. Du har ikke reklamert for at du er live i dag, Nico. Han har gjort det, mener jeg på. Finito, du mener på mange ting sånn randomly uten at du faktisk kan sjekke det, så der kan vi sjekke veldig enkelt. TRUMP. Det der er ikke ekte. Jeg tror det er real Donald. Nei, han er bannet nå fordi han kommer ikke opp, så det stemmer ikke, Finito. Du har sikkert bare hørt snakk om at han vurderer å gjøre det, eller at folk håper han skal gjøre det og sånt. Jeg synes han burde gjøre det. Men jeg har ikke reklamert. Jeg mener på at de teknisk sett har det sånn. Jeg har ikke selv postet link på Discord, men det ble postet link på Discord. Åja, lol, what the heck? Og jeg sverger til Gud at det ble postet en link automatisk, fordi, sjekk da. Vent, er det her en bug med kun med? Ok, gå på Vinterpost for dem som er på Discord-serveren. Fordi nå ser jeg på datoen at det der er jo bare forrige stream, ser det ut sånn. Eller, ja, det ser sånn ut, at det er bare forrige stream. Fordi der står det jo at det er Skyrim nummer 19 og sånn. Men det viser thumbnailen til dagens stream. Hva søren er opp med det? Jeg guess det er sånn automatisk ting. Og derfor så trodde jeg sånn, ja, da trenger jeg ikke å poste stream da. Eller liksom fordi at det er gjort, jeg tenkte bare at det ble gjort automatisk. Og takk for info, Finito. Det kan kanskje forklare at det har vært litt lite aktivitet der også. Vel, det er jo stygt som søren da, men ok. Hvordan, vet du hva, kanskje jeg kan... Vet du hva, Daniel, du er mod. Kan du være så snill å gå på Vinterpost? Jeg mener på at du har tilgang der, det skal du helt sikkert ha. Kunne du være så vennlig og poste link til streamen med @everyone og si Nico er live, by the way? Om du kan conveye at streamen har vart en stund, men liksom at vi allerede er live. Jeg vet ikke hva som er beste måten å skrive det på, men i hvert fall, det er link med @everyone. Kan du please fikse? Hadde vært nice. Daniel sier, siste som ble postet er Skyrim for 5 dager siden med riktig thumbnail. Men med så bare er det sånn, det står på titelen nå at det er Skyrim-serie, men det viser thumbnailen til streamen som er nå. Det gir ikke mening. The hell? I don't know. Da bare lurte Discord med da, rett og slett, så har jeg egentlig ikke reklamert, nei. Nico, sier Daniel. Jeg har tilgang overalt. I am the Discord server. Ja, men jeg tenkte det, men jeg bare laget meg selv sikker på at det stemmer. Så betyr det at du kan fikse det nå. Same quiz, ikke same Finito. Bare hyggelig, Nico. Takk, Finito. Det er faktisk veldig bra du sa ifra. Jeg trodde legit at det var gjort. Alright, in-game. Hva skjer videre her? Gazette investigation. What is the agency? Argus er det. By Julia Martins igjen. It seems Batman is no longer the most mysterious crime fighter on the streets of Gotham City these days. De kom literally nettopp, men ok. Multiple sources from law enforcement have confirmed with the Gazette that a mysterious governmental entity known only as the agency has been conducting operations in the city recently.
On the record, there is no evidence of any federal crime-fighting organization by this name, but many sources who have requested anonymity have confirmed that the agency has been present at several recent crime scenes and exerted considerable authority. Hey at everyone, entertainment... vent, det er sånn autogenerert melding, Daniel, eller skrev du det selv, fordi du bare skrev basically samme som botten gjorde, men thank you, anyway. Så jævla stygt at... vent, se videoen, ok, streamen som er postet rett over det Daniel postet nå, har den ikke samme thumbnail som den streamen som er live nå? Fordi med meg så har den det, og det er sånn, først og fremst den streamen der, da hadde ikke laget thumbnailen, og jeg skjønner ikke hvordan det gir mening, men så er det så snålt. Det var derfor jeg trodde at jeg hadde kopiert det bare. Ja, du kan gjerne skrive det på din egen måte, men hva enn som funker. Thank you, i hvert fall. I have no idea who these people are, but when they show up, they're in charge, one officer said. They act like they don't know what... Nei, men they act like they know what they're doing, but with no way to check their track record, I guess we have to take them at their word. Yeah, probably. Officials say Cobblepot model prisoner, the fuck, på Julia Martin. Er det faen med Julia Martin som har kapital på monopol på avisa, eller hun skriver faen med alt på Gazette? Jeg regner med at det er Gotham Gazette. Eller kanskje det er bare random news-ting i Gotham. In stark contrast with the ongoing saga of Faridans legal battle, former Wayne Enterprises CEO and convicted domestic terrorist Oswald Cobblepot is a model prisoner at Blackgate Prison, of course. For meg så er det Skyrim. Snålt EF, det er som på både mobilen min og på PC-en min. Finito sier... ja, vent, det var litt ting før der, ja. Daniel sa litt lenger oppe. Du har ikke hørt tragedien om Dark Discord Device, Finito. Så du besitter ikke slik kraft, stemmer Daniel. så sier Finito, jeg var usikker på det jeg sa. Usikker på det, jeg sa ikke at jeg visste det da. Jeg ville at du egentlig skulle sjekke det opp. Jeg bryr meg ikke om Trump er bandet eller ikke. Nei, ok. Og så sier Finito litt lenger ned. Ville jeg egentlig bare finne det ut, takk Nico, hvis jeg hadde visst at han ikke var det, hadde ikke sagt det. Right. Gadd ikke gjøre mer ut av den. Det går bra, Daniel. Thanks. For meg også er Finito. Ok. La meg se. The man who briefly aligned himself with the terrorist organization Children of Arkham pleaded guilty to all charges against him earlier this year. He was sentenced to 40 years to be served in Blackgate. Observers and legal experts were surprised at Cobblepot's decision to forego a hearing in court, but from all accounts, he appears to be enjoying his new life in jail. Bra for han, I guess. Siste artikkel, by the way. Ja, hvorfor får ikke lov å... Ok. We don't have a bad thing to say about him, said one Blackgate guard, who wishes to remain anonymous. You get to talking to him, and he's actually pretty charming, he's super smart. Charmerer alle sammen i fengsel. Så har vi kodexen her, det er alltid interessant. Det blir en del lesing nå, jeg håper dere ikke må enda. Identified individuals, codex entries. Først har vi Gordon. James Gordon, over the past year, my partnership with Jim has flourished. Also søtt. I finally won his trust, and Gotham City is a better place for it. Batman used to be hidden in the shadows, but Jim has helped me step into the light and find legitimacy. For that, I'm grateful. I think Jim is finally settling into his new role as police commissioner. It's been a difficult transition, and I don't think he'll ever be comfortable with the tragic way he received his promotion, Johnny. But I trust he'll use his newfound authority to make the city a better place. Gotham is lucky to have him, and so am I. I couldn't ask for a better partner. Så vi Renee Montoya. Hvorfor? Jeg føler at der er ikke så viktig karakter. Stå på sånne egne filer og sånn som chill ned. Du er bare en random GCPD-agent, føler jeg.
things are looking up for Jim Gordon's favorite True Blue cop. Renee Montoya was recently promoted to detective after she was exonerated of the murder of Carmine Falcone. It was evidence I provided that proved she was under the influence of Lady Arkham's drug when she committed the crime. I admire Renee's dedication to law enforcement and fierce loyalty to Jim. It's evident that she lives for her work, often at the cost of her personal life. Sounds like a problem we both share. Ja, det var relativt respektabelt, det, men ikke bra for hodet. Lucius Fox. There would be no Batman without Lucius Fox. In a sense, he's built me from Batsuit to Batmobile. Everything I am, everything I've become, I owe to him. A brilliant engineer and trusted confidant, Lucius is one of the few people I can depend on in this world. In addition to being Wayne Enterprises' technological leader, I've entrusted him to run a secret R&D wing, where he designs and develops new bat tech. So we Alfred Pennyworth. I'm not my father's son, I am Alfred's. Oh, bruh, that was it. After my mother and father were murdered, he was the one who did the hard work of raising me. It couldn't have been easy for him, making sure he instilled the right values and steered me away from the vices of my father. Steadfast, true, and compassionate. Alfred knows me better than Jeg føler sånn å connecte ord til tider, til motherfuckings tider, altså. Steadfast, true, and compassionate. Alfred knows me better than anybody. Certainly better than I know myself. He's my moral compass and my best friend. Last year, he was kidnapped by Lady Arkham. I'm still riddled with guilt or what happened. I just hope he can recover from the emotional trauma of the ordeal. Og det har gått cirka et år, ok? All I want from him is to be healthy and happy again. Bro, stakkars Alfred. Jeg tror han er ganske skar den sesongen der, ja, om jeg ikke tar feil, men jeg digger hvor nær, eller hvor masse mer Bruce appreciate Alfred nå, da, som om han ikke gjorde det før på det. Etter alt som har skjedd, og blitt revealet. Iman Awesta, som vi møtte i sted. It was a special agent, Iman Awesta, who handed me the psychological profile on Regler. I don't know much about her, other than that she's a Gotham native, and seems to have the confidence of Amanda Waller. She's also a huge fan of Batman, which is somewhat relieving. Maybe I can use that to my advantage in further dealings with the agency. Amanda Waller. I got my first glimpse at Amanda Waller outside the casino after Riddler's grisly attack on Rumi Mori, a former congressional aide and political science PhD. Waller's irrepressible ambition as shot her straight to the top of the government's top covert law enforcement organization, the agency, eller Argus, som det egentlig heter. She's recently been promoted to regional director with a jurisdiction that spans the entire northeastern United States, including Gotham City. Gordon doesn't like her. That much is clear. Understandable. She's a force of nature who is threatening his turf. I just wish I knew more about her intentions towards Gotham. She seems like she could be a powerful friend, but an even more powerful enemy, mener jeg. Faen, jeg klarer ikke å lese nå. Jeg bare sånn jævla feil rekkefølge og sånn. Eller sånn, jeg leser det for fort, og så er det sånn, shit, setningen stopper allerede. Og så det høres ut som at de er midt i setningen når de skal stoppe og sånn. Jeg bare, jeez. Vernon Blake, Special Agent Blake, Avesta's Tears partner. I met him as Batman after Riddler's attack on the casino. Not much to say about him at the moment. Så har vi The Riddler himself. The Riddler is an old name in Gotham, one we thought was gone for good. Lurer på hvor han var i mellomtida. He was dangerous enough that even Carmine Falcone, Mary Hill, and my father left him alone. An international terrorist wanted by Interpol and hunted by the agency. The Riddler's modus operandi is to torture and kill his marks by forcing them to solve his macabre
Macabre? Er det sånn at du uttaler det? Macabre, mener jeg. Nei, jeg vet ikke hvordan du uttaler det her, honestly. Riddles, i hvert fall. Macabre riddles, kanskje. According to the agency's profile on him, Regler's got a genius-level IQ and exhibits signs of narcissistic and obsessive-compulsive personality disorders. He's cruel, calculating, and merciless, and I will bring him down. Remy Mori. There are two sides to Remy... Hvorfor er det vanskelig å si? Jeg klarer ikke å snakke i det hele tatt i dag. Remy Mori. The face he shows to the public and the person he really are. What? Hvorfor skrev han det på den måten? The person he keeps in the shadows, hidden from prying eyes of polite society. Mori wants everyone to believe he's a model citizen. He paints his public persona with philanthropy and a seemingly legitimate business empire. But take a closer look behind the mask, and you'll catch a glimpse of the real Remy Mori, war profiteer and murderer. He made his fortune running guns during the Arab Spring, and soon after diversified into high-tech weaponry. Of course, Mori's illicit activities have never been proven in court of law. Nei, jeg trykte dem ikke ut. Det gjorde jeg ikke. Riddler had some bone to pick with Mori. Perhaps that's why I targeted him at the Virago. It's not surprising a man like that would have enemies. I wonder how he made one of the Riddler. The agency, Argus, one of the nation's most clandestine, kanskje, jeg vet ikke, national security organizations. The agency operates in the darkest shadows of the criminal justice system. Not much is known about their day-to-day operations, but what little information I can dig up about them is that the agency's influence is awe-inspiring, stretching across international borders and reaching the highest echelons of political power. Thomas Wayne, faren til Bruce. My father, and possibly the worst criminal this city has ever known, Thomas Wayne. Jeg får nevne da er det her i mange versjoner der det er sånn der korrupt plotline. I det beste man hørtes det som at han bare sånn gjorde han feil på en måte, men at han var en decent fyr. At det mostly bare var hva for vent litt. Ja, Falcone med deg. At det mostly bare var Falcone som på en måte gikk over streken der, da. Men her var det han straight up ond, tror jeg. I once thought he was a hero, a man who died trying to protect my mother and I from the bullet of a common crook. I was wrong. I found out the truth about my father not long ago. He wasn't the philanthropic doctor he pretended to be. He was a monster who amassed our family's wealth by drugging and gaslighting Gotham's wealthiest families and robbing them of their fortunes. It devastated lives and destroyed minds. Okay, Buster Rhymes. Stop, Bruce. Slim Brucey. To rob someone of their sanity is one of the worst things you can do to a person, I would know. Lady Arkham robbed me of mine as a recompense for my father's sins. I hope that debt is paid. I want nothing more than to leave his dark legacy in the past. Ja, det skjønner jeg godt. Så har vi en fil på mora også. Martha Wayne, my mother, the unsung hero. I witnessed her and my father's assassination when I was just a child. My memories of her are few and far between, but I cherish each one. She was the one who was going to blow the whistle on my father, stop him once and for all. But they were murdered before she could expose him. Joe Chill was a hitman sent by Mary Hill
to keep their scheme from being exposed. My mother is my saving grace. Everything that is good in me, I inherited from her. Det er bra at i hvert fall ikke begge var korrupte, da, at hun faktisk vil stoppe han og sånne ting. Fordi han gjør jo hva alt han gjør for foreldrene sine. Så hvis de bare var onde og sett, så er det litt lol da, på en måte. Ja, jeg føler det ødelegger litt. Jeg er ikke så glad i den plotline der foreldre er korrupte egentlig, to be honest. Ikke veldig i hvert fall. Hvor er Theo og Benito? Aner jeg ikke. Kanskje han er opptatt. Jeg skulle trodd han hadde likt å sette på det her i hvert fall. Benito har 2065 appelsiner. Nice. Gotham City population 10.5 million. Sånn dobbelt så mange folk som bor i Norge, ja, veldig nice. Gotham City is more than my hometown. It's my passion project. When I look out onto that skyline, I don't see a city. I see a living, breathing organism that keeps evolving, adapting to new threats. I must adapt with it. The criminals this place attracts are no different. There was a time when all you had to worry about was wise guys and street dogs, but crime too has evolved. The crime rate might be low, but the villains are becoming more and more bizarre, more terrifying. Sometimes I think crime is a virus that keeps mutating into more virulent strains, tror jeg, and the city is sick with it. I let Batman be the cure. Arkham Asylum, hvor jævla mange ting er det? Holy shit, og drit hva her. Ok, vi har sånn den. Veldig lett for at det blir ikke. Finito sier tenkte å flekse points, derfor lurte jeg på Theo. Sånn at han bare så du kan flekse på han, Finito. Jeg må gå ha det. Ja, den er grei, Finito. Takk for at du så på. Så snakkes vi. Arkham Asylum, established November 1921. Gotham City's only maximal security psychiatric hospital. I was committed here for a couple of days after I was drugged by Lady Arkham and was incited to attack Oswald Cobblepot. So this place doesn't exactly hold the best memories for me. Staying in this place was a nightmare. The building was falling apart. The patients were violent and unhinged. This place is a tomb and it deserves to be forgotten about and buried. So I'll be Wayne Enterprises, established 1870. Multinational corporation founded by my ancestors, covering all manner of technology, manufacturing, and finance. I inherited a majority stake from my parents. I inherited a majority stake from my parents, and have recently become more involved in its day-to-day operations. So far, so good. Stocks are up, and Wayne Enterprises R&D department is developing some pretty exciting new technologies. Cool. So that'll be Crime Alley, Park Row, Gotham City. The squalid downtown alley where my parents were assassinated. The street across from the Monarch Theater is the place my childhood ended and the rest of my life began, violently. I installed a plaque there to honor my parents, before I knew the truth about my father's criminality. Sist der, GCPD, Gotham City Police Department HQ, headquarters. The GCPD is Gotham's first line of defense against criminals, both mundane and bizarre. When Monster Carmine Falcone was in power, he kept at least half the force in his pocket, but not all of them. Jim Gordon was one of the few he couldn't corrupt. Since Falcone and Mary Hill were taken down, Gordon has worked to clean up the corruption in the department. Crime rates have fallen dramatically since Gordon took over as police commissioner. Partnering with Wayne Enterprises has given the GCPD access to better equipment and support, helping the force rebuild after last year's attack. The children of Arkham and former... Nei, stygt.
The children of Arkham and former Mayor Harvey Dent targeted Gotham's finest last year. With our help, the force is back to where it should be. Since the children used Wayne Tech to infiltrate the GCPD, it's the least thing we could do. Right. Ok, og da har jeg gått gjennom hele kodeksen. Ja, men faen, jeg var ikke ferdig her. Sett det til søren ned igjen. Brucey Boy. Movie tickets. Kan se på den først, I guess. Never forget. Never forget it. Nei, jeg skulle ikke gå hit heller, lol. Søren. Guess musikken av på det punktet her. Kanskje det bare det her er den ambition til musikken de tenkte på. Usikker. Anyway, sett det til søren ned for tredje gang. Okay, agency files. The agency. The public face of a shadow committee of military leaders, intelligence experts, and government officials. Civil rights violations, domestic black sites, decentralized accountability. This information, it's all before Waller took over the director position. Perhaps she's given them a new direction. Håper det man tviler. But the agency Sikkert bare verre. to override local law enforcement with impunity. Oh, that man's got some competition in town. I wonder if we need be worried about losing our unpaid and thoroughly exhausting job, I mean. The Riddler's a flashy homicidal maniac with a thing for puzzles, and Waller and her agency might be just as dangerous. Again, Waller may be running a more ethical operation these days. Spørs. Så har vi Riddler background. Yes. Riddler terrorized this city long before you were Batman. Gotham's original costumed criminal. Yes, to have him returned, it's unsettling. I remember when he was the scourge of the underworld. Even Carmine Falcone gave him a wide berth. He was presumed dead for so long. Why come back to Gotham? Well, he seemed to have a prior relationship with Mori. Some kind of axe to grind. Let me upload the rest of this to the Codex. The agency realized Riddler was still alive when he orchestrated a prison break at Peña Duro. My men here say... Så det kan jeg bare stive opp nå ryggen min. Just Riddler. Why willingly turn yourself in? Oh, Mr. Warden, to get everyone else out. Det er plassen han er på, ikke den øya eller det landet Bayen er fra. The man's deranged. No shit. You ask me, he needs help. Yep. He's clearly sick. The man is in urgent need of a doctor. I know just the place for him. Plenty of room at Arkham Asylum. Next to him, most of the inmates seem like a picture of health. What was that? You should see your face. Its confusion is delightful. I think I'll take it with me. The hell? I take everything back. Bruh. I guess jeg er ferdig her. Let's see what Riddler's little gift is all about. Solve my puzzle soon, or people will get hurt. Riddler's MO hasn't changed in all these years. Click and hold, then drag. Okay. Puzzle box. There's writing engraved along the rim. I have an eye, yet cannot see. Who am I? That sounds familiar. I've heard it before. Don't happen to remember the answer, do you? Hva var det bokstaven i, kanskje? I? Vet ikke. I have an eye, but cannot see. Who am I?
Eye of Hurricane, Eye of a Needle, Blind Justice, A One-Eyed Jack. Eye of a Needle, kanskje? The eye of a needle. But how does that relate to the object in question? Maybe it's telling us how to use it. Sounds very plausible. Maybe. Look at these strange grooves. But then... I find something to use the disk with. Jeg skulle til å si det ei... ikke RP-plate, men hva heter det? Nei, streamen skal aldri fortsette før jeg kommer på ord. Jeg skal ikke google det heller, jeg skal komme det på selv. Vinyl! Fuckings vinylplate, tror du det heter? Eller vinylplate? Er det vinyl? Hæ? Kan ikke få sagt det nok. Jep. Jeg tenkte så i knaka. Jeg hadde så jævlig bestemt meg for å få lov til å huske hva det heter. Altså, holy hell. Så basically her. Play this. Needle. A record needle. Ja, right. Det gir jo mening, så det var rett da. Det tok. Så det er bare audiomelding da. You've got half a chance of stopping a whole lot of pain. To be honest, you're already doing better than I thought. But don't sit around feeling pleased with yourself, unless you want to see me tear this city apart. Well, jeg vil ikke, men... Tear the city apart. You're going to look in there. An open invitation. Det er ikke umulig at det blir crash i morgen, fordi at de kan sikkert være oppe i hvert fall litt lengre. Like I'm manipulating Men radio bands, det er litt spørs. Waveforms, Litt spørsmål. something. I'm not sure what I'm looking at or how any of it is actually displaying. Beep, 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 beep. And that sound. What? Oh, I'm not really sure about any of it. Get Lucius on the line, will you? Sikkert en type signal, egentlig. Good morning, Tipper jeg. Lucius. I hope we're not. Good morning, Lucius. My youngest is probably stealing all the bacon, but duty calls. What's up? This is a puzzle from the Riddler. There's a strange waveform pattern I can manipulate inside that needs your expertise. Yeah, okay. I can meet you at Wayne Tower in a little bit. We'll, fire up the R&D lab. I wouldn't ask if it wasn't important, Lucius. No, don't worry about it. It's actually going to be a big day for me. Tiffany starts at Wayne Enterprises. Og dem. Really? Your daughter working Så alongside dattera skal begynne å jobbe for Wayne Enterprises. Certainly is. Og det... Bruce, I'll see you soon. Bye, Lucius. Suddenly. Can't wait to see Tiffany. Access the Batcomputer at any time, entering the Batcave from the main menu. Men skal vi gå tilbake hit når vi vil? Det kan være kult da, men jeg føler at det er sacrilegious å ikke gå tilbake hit med mindre story inside du skal gjøre det på en måte. Jeg vet ikke. I don't know. Wayne Tower, 8:37 AM. Ja, grafikken er masse fin der, altså. Det er da en Indidicus. Ja, men jeg liker klipset til Bruce. Bytta han faktisk klips og sånn litt her og der også nå? Det er mer realistisk da, sånn... Det var bare en type dress og slips som var det for Bruce og Alfred, i hvert fall i forrige... Og Harvey og sånt da, i forrige sesong. Det var litt sånn... Og det så ikke så bra ut heller, det var så default og nesten litt billig looking. Her er hun, ja. Just talked to the board and they couldn't be more pleased with how our partnership with GCPD is going. Seems like you made the right call when you decided to take that contract over the Arkham remodel. Nice, det var det jeg tenkte. Look, I would love to hear all the details, but I've got a meeting with Lucius I've got to run to. Well, I don't mean to pry, but what's in that case? Seems like an odd Det er ikke din thing business. carrying around the office. Oh, this. På en hyggelig måte så sier jeg at det er ikke din business, så... I see. Well, I've got a meeting. Lemau, hva faen?
We'll pick up this Hun trenger ikke å vite det hvis ikke sier det til henne. Sounds great. Bruce bare litt sånn Harvey Specter her. Over here. Harvey Specter over here. You're in my chair. Just updating the encryption. Det er mer han sin stol egentlig, og det er ofte han med. But if you want me to stop? Oh, no, the seat is all yours. This is the thing you were talking about? One of Riddler's puzzles. Some kind of test. Show me. Bruce sitt design er egentlig veldig likt som i Arkham Knight her også, må jeg si. Og egentlig kontoret også, føler jeg. Til en ganske stor grad. His history is anything to go by. He left us a clue. A psychological profile of Riddler. Knowing how his mind works, this should come in handy. No sign of explosives or poison. Already scanned for that in the cave. Nice. Right det her. Items have been removed from your inventory. And the sound it's giving off. A signal, maybe? Høres sånn ut. I was hoping you could help with that. I'll see what I can do. Shouldn't take long. What in the... It's The not heck? one of mine. Think fast. Hi, Dad. Tiffany? Okay. Hey, Bruce. Brucey My boy. God, Tiffany. It's been a while. Sneaking out of orientation your first day? I just wanted to say hi to my new boss. I got you a present. A micro-drone prototype I developed in my spare time. High-end AV, stealth black shell, programmable for autonomous observation. Small, quiet, and super smart. Just like its designer. Not bad, huh? Hvorfor minner om Always had a thing for søstera til Black Panther? toys. Drone, Hard to know what to get a man who has everything. Someone here wants a raise. She's already gunning for my job, Bruce. Can you believe it? The hours you work? Not a chance. I actually have a life. Huh. There's something different about you. Jeg liker vedholdelsen til Lucius, men er ikke den litt And I vellagt? don't Den er just sånn mean her, liksom. what happened to your ear. I can't quite put my finger on it. But you Ikke look... påpeke øretingen da. Look. Det er racist. You look... The word you're looking for is badass. Jeg måtte... No, Jeg absolutt that is måtte. definitely not what I meant. I'm the resident badass around here. Thank you very much. You just said that out loud. Absolutt. Og han See, har rett. Bruce? It's Ha her respekt first for din day, far. And I'm already embarrassing her. Let's go. Daddy Lucius. Interesting. Don't. Too late. Already touching. Just be careful. Er ikke det litt søst at hun ser det What a her? strange thing. The circuitry design. Jeg tror ikke hun burde være involvert på det her. Almost intentionally so. Like whoever put it together was kind of showing off. Huh. Micro pulse waves? It's just weird. Seriously, what is this thing? I've never seen anything like it. It's like whoever made it. Oh, well, your clearance level isn't high enough to tell you that, Tiffany. Det er confidential. It's not high enough now. Give me a few weeks and I'll know all your secrets. He's being serious. This is above your pay grade. Come on, guys. Clearance? Jeg mener sånn, det er You don't ting have the som slightest er... idea what this thing is. Det er ting som... Nei, vi har ikke det, men... Det er ting som er confidential, da, hvis du hører opp i et så stort selskap, det er som Brad, come on. You guys are lucky I'm here to help. Help with... Figure this freakish thing out. Vel, hun vet ikke at det er noe vi lurer på angående denne en gang. For alt hun vet, så lagde vi den. Let me take a crack at it. I can help you get to the bottom of this. Figure out what it does. Nei, det kan være farlig. Vi må fortelle henne alt om det skal være trygt nok til at hun gjør det, og til og med da. Nei. Jeg er sikker på at hun kunne funnet det ut, men... Are you sure you don't have someplace to be?
Tiffany will remember that. Jeg mener, jeg liker entusiasm. I've got to get back to orientation. Hun burde, jeg skjønner at hun kan kjenne oss og sånn, men hun burde være mer respektabel enn det der på første dagen sin kom an, liksom. Det hadde jeg vært i hvert fall. Bare må ha sånn her til. Men, ja, nei, jeg vet ikke. Det er sånn, jeg setter pris på entusiasmen, men jeg prøvde å hyggelig å fortelle henne sånn. Ikke tving meg til å kaste ut av kontoret, liksom. Bare ta hintet sånn, det er confidential, vi kan ikke, ja. Ikke ennå i hvert fall. I understand your hesitation about involving her in this Regler business, but you should consider bringing Tiffany into the fold, into the mission. Hva vil du da? Not now, then in the future. Kanskje i the future, we're going to need help if we're going to be dealing with the likes of Regler, and we can trust her. She's family after all. Well, if she's anything like you, she's better than me. Okay, then. Well, det får være opp til det, jeg guess du faren, så Lucius won't forget that. Men skulle tro at han ikke ville det da, fordi det er for farlig, men. In the meantime, Riddler's puzzle will be a fine start. Well, shall we go down to the lab? Actually, the equipment we need is down in my office. We'll get this taken. Jeg føler han burde låse hovedkontoret før de går ned til den hemmelige labben, liksom. You know? Mr. Wayne. Mr. Wayne. I'm Special Agent Avesta. This is my partner, Special Agent Blake. Alright, vi har møtt dem som Batman, eller med. Og de her, hvorfor? I'll be down in my office. Whenever you get done here. Keep me in the loop about that thing. Will do. Sorry for the unannounced visit. We're with the agency's behavioral analysis unit. We just came by to ask a few questions. I guess it's just well, sure. Please come in, make yourselves at home. Can I get my assistant to get you anything? Coffee, water, donuts? Don't worry, this won't. Donuts. Bare hvis de er fra Food Family. I Sverige har beste donuts i Oslo, I swear to God. Det er så godt. Det er så ridiculously godt da. Har noen spist på Food Family? Det er sånn baktøy en tork cirka i Oslo. Det er dritgodt. Gofset, yo, velkommen til stream. Om jeg uttalte navnet ditt rett, håper jeg gjorde det. Hvordan går det? Is this you? Indeed. Yeah. How old? Vent, hva skal jeg? Click and hold, then drag to hide the dossier. So happy. Right. After everything Ja, vent, okay. I don't know how you still do it. Do what exactly? It wasn't long ago when you were the most hated man in Gotham. Stemmer. Yet you still give so much back to the ja, city. har det fint, så bra. Godt å Why høre. do you continue to help Gotham? Hva er de journalister eller noe? Ok, Lucius ringer, vent da. People after that. My father did a lot of damage to a lot of people. I'm just trying to make things right. Thomas Wayne did cast a long, dark shadow. Det er rart han ringer så tidlig da. Jeg mener han literally gikk nettopp, så da må det være noe viktig det minste. Men sånn, jeg kan ha støkk her da. I hvert fall bitte litt. You know? Yo, Gosset, er du nier? Jeg tror ikke at jeg har sett navnet ditt i chatten før. I så fall gjerne konsiderer å abonnere. Vi prøver å nå 1000 subs i år, så det hadde vært kult. Så. But haven't been able to find him. Regler. That psycho from the news? Jeg tror ikke han til å bry seg egentlig. I kjøleskapet. Considering your history. My, Jeg håper det var teknikk. Ok, alright, det var bare kjent da. Stemmer. Ok, du har bare byttet navn da. I see. Ja, jeg tror det er litt uklart. Jeg tror kanskje det er en stund siden det ordet, men det var definitivt noe veldig kjent med det navnet. Nice. Vel, hvor tid var sist gang du så på, hvis du vet det? Sånn cirka, liksom. Det er sånn som skjer. Det er sånn som skjer. Ja, det ser sånn at hun sier det samme til meg som hun sa til Batman. I don't like it. I guess. Yes, having money and fame makes you an easy target. I've had my fair share of crazies knocking on my door. Dere må si at tror du spilte Skyrim da? Ok. Det gjør vi fortsatt. Det var faktisk forrige stream og det var Skyrim. Men det er ikke så ofte i spillet da, men det kan være en sånn lang serie så vi bare har litt sånn i bakgrunnen, hva er det?
Not really close, nei. Kidding me. He's no friend of mine. That's why you came here to ask me about that guy. Han har flyktet, kanskje. Nei, men ja, det kan være så lang serie, for vi har I bakgrunnen spiller litt her og der. Skyrim ikke sånn spill du bare unna på 1, 2, 3 heller, akkurat, så. I mean... Several people were hurt. I got out of there as fast as Pluss at de var ikke med selv etter time heller, nei. You must have been scared. John was discharged from Arkham months ago. No Discharged? one has seen or heard from him since. Vel, betyr det at han flykta, eller? Why would you think that? Nei, not really, men jeg hadde ikke blitt overrasket om Joker-mannen tok kontakt. Sounds like you two were pretty close to me. I did not agree to that. Det gjorde jeg, for jeg passet på å ikke gjøre det. Willingly, eller knowingly. It's obvious. You're important to him. Hva skulle jeg sagt? Well, I haven't seen or heard from him, so... Men jeg hadde en donuts da, fra Food Family. Det er mest addictive. Jeg vil kalle meg sånn, kjøpe det hver dag. Vet du hva, han kom faktisk på jobb I dag, med donuts derfra. Det var sjukt random. Men ja, salted caramel I hvert fall definitivt den beste, og den jeg har smakt. Jeg har bare basically bestemt meg for noe bare skryt jeg var oppe I himmelen her, men det skal simpelthen bare ikke skje at jeg på tøyen uten å stikke innom der og kjøpe donuts I Sverige. Om jeg sånn først drar gjennom der, så kommer jeg til å kjøpe donuts der. Det bare sånn det. Det skal være en anledning å dra til Tøyen torg. Har du den? Company for someone who wants everyone to think they're such a stand-up guy. And your point is what exactly? That I'm some kind of criminal mastermind? Or just really unlucky? I mean... You know more than you're letting on, Mr. Wayne. Jeg har kind of... Maybe you don't trust us. Jeg kan ha alibi for å være litt utsatt og sånn, da, så det liksom ikke... You've got the wrong idea. That's an evacuation warning. It's time for you to... Ja, for noen måneder siden, du så på for noen måneder siden, så bodde jeg sikkert ikke I Oslo. For at, du vet, jeg har bodd I Ålesund. Men jeg flyttet... Ja, da fuck. Ja, jeg flyttet nylig til Oslo. Kommer vlogg av selve utflyttingen veldig snart. Den godt under redigering I hvert fall. Ja, det hell. Men ja, så nå bor jeg I min egen leilighet I Oslo. Liker meg veldig godt her så langt. Jeg bor der I cirka en måned. Lucius, please tell me what's wrong. Yeah. Jeg bor faktisk sånn 5 minutter unna jobb, unna kontoret mitt også, som super convenient. Da kan det derfor jeg skaffer den leiligheten her. Ja, what? Og det var et meget cinematisk shot, damn. Ja, så jeg tror Lucius legit bare døde nå. De bare killet off Lucius I første episode av sesong 2. Certainly dramatisk, men det var litt sånn abrupt at det skjer da, men jeg skulle ønske at vi kanskje fikk litt mer tid med han. Vi hadde litt tid med han I forrige sesong også, men I don't know. Kanskje han på slutten av episoden. Men ja, så ok, så det var en bombe da. Evidently. Hva betyr det at datteren hadde dødd om vi hadde gitt disken til henne? Damn. Jeg husker at du bodde I Ålesund, bor der også. Ja, right. Jeg vannsett det jo veldig sånn sunnmøre enn han, føler jeg. Det ikke det. Men ja, not anymore. Jeg tipper jeg skal sikkert tilbake til Ålesund I sommer, fordi som vi har fortsatt huset der, mora med og stefaren min bor der, men de skal være bo der I et år eller to til. De har liksom kjøpt den I eiendom sin på Østlandet, så de der akkurat nå. I påskeferien så skal jeg dit. Så egentlig på onsdag så får jeg dit en liten tur. Divinity Church, 2:28 p.m. Regler's attack on the casino was one thing. But this... Men jeg har sikkert I sommerferien I hvert fall. Burde jeg være tilbake I Ålesund en liten tur, at least. Jeg har I hvert fall fri en måned. Jeg tror jeg fri hele juli, var det vel, I sommerferien. Don't worry, Al. I will find him and bring him to justice. Alfred will spend remember that. The rest of his life behind bars. I'm glad to see your sense of duty still reigns supreme.
Lucius hadde vel ville det. It won't bring poor Lucius back. Stakkars Tiffany. I can't imagine how devastated she must be. To lose her father in such a violent way. Første dagen på han jo banalt, liksom. I should go talk to her. Probably. Yes. She can use all the support she can get. Jeg liker slipset til Bruce her. Og ja, han bytta en del slips og sånn mellom scenene, det nice. None of this feels real. Nei, det skjønner jeg. Det må være super surrealistisk. Vel, Bruce vet faktisk hvordan han føler seg. I know what you're going through. I remember what it was like when I lost my parents. That, sudden emptiness. There's no feeling like it in the world. I don't think it'll ever go away. It certainly didn't for me. Bruce slapp seg alle drev over det. He loved working. Jeg mener det trist da, men... They hardly saw him at home because of it. Mom used to complain, and my little brother was growing up without a dad. Now I guess it's true. Sorry, men hun har faktisk sånn makaroni i hår. He was so busy. Jeg spurte ikke om de bare så det, det bare var sånn den eksakte formen føler jeg. Just father and daughter. Just thought there'd be more time. There were so many things I wanted to talk to him about. So much wisdom in that goofy head of his. I asked a lot of him. Maybe too much. And he gave it all, didn't he? A real company man. I mean. Well, I hope it was worth it. Det han gjorde var viktig. Tiffany. I'm sorry. I know I shouldn't blame you. Og grafikken så helsike fin i det spillet. Dang! Jeg merker faktisk så masse forskjell i grafikk fra forrige spill. Jeg vet ikke om jeg tenkte over det første gangen jeg gikk fra sesong 1 til 2. Trying to wrap my head around it all. Jeg skjønner. I saw his remains, Bruce. Ja. Vel, det gjør ikke saken bedre, gjør det. There was hardly anything left. Ja, bro, what the fuck? Kanskje han bare ligger bita opp i kista si, liksom. Det fortsatt kind of confidential, da, men... Jeg tror faktisk hun fortjener å vite det, pluss at han sa jo det med at hun kan bli med på team og sånn, og... Kanskje hun kan trenge det for å... reagere. Eller for å takle problemet på en måte. Hva er det de prøver å si? Jeg mener, Bruce kan ha typen til å gjøre det, da, fordi sånn som Dick Grayson sine foreldre døde, Bruce så det, jeg mener han adopterte han, og han gjorde han til Robin, liksom, fordi at han skulle hjelpe ham å deale med det på en måte. Sikkert fordi at han vet hva han selv måtte gjøre for å komme så når sine foreldre ble drept, så det er ikke så ulikt han å tenke på den måten da. Jeg husker at det er en sånn scene fra en animert Justice League-film, der Wonder Woman bare liksom prøver å... hun kan være nedlatende mot Batman når Robin kommer opp her sånn, ja, du rekrutterte en 9-åring liksom til å bekjempe kriminalitet i lag med det. Hva bare sånn kunne ende opp sånn som det liksom, og Batman bare sånn, nei, jeg fikk han til å gjøre det sånn, ikke skulle ende opp som det, basically. You were trying to keep me away from it. Was that what killed him? Vel, du hadde vært død hvis det ikke var det. Hvis jeg skulle... Jeg kunne ikke visst det. Just tell me that one thing. I need to know. Vel, jeg var genuint, jeg kunne ikke visst at det var en bombe. Tiffany, I really did. I had no idea. Jeg kan ikke lyge til. Tiffany won't forget that. Please forgive me. Forgive you? Your relationship with Tiffany has changed. Jeg kan ikke det. Oh my god, kameraet mitt. Kameraet mitt, for dem som ikke vet, det bare holder på å skru seg av i det siste. Jeg vet ikke hva som har forårsaket det, fordi det har aldri brukt å skjedd før. Jeg streamet med det kameraet her i over et år.
Det skjer kun når jeg streamer og fann ut i dag, så jeg har stått på lenge før det, liksom. Så det bare kan jeg flippe det på igjen, men det veldig inconvenient og irriterende at det skjer. Uansett, liksom. Men oh well, jeg tror det jeg bare skal gjøre med kameraet. Jeg har ikke fått tid til å se på det nå, men jeg tror rett og slett at jeg bare skal liksom... jeg så i vokabularet mitt i dag, bare finnes det ikke. Jeg skal både reverte alle innstillingene til default-innstillinger på kamera, og så får jeg bare stille inn igjen på nytt det som jeg på en måte trenger å ha. Det ikke så masse fokus. Så jeg regner med at det sikkert fikser problemet. Jeg har ikke gjort noe med kamera for å få det til å skje, men det nye ting, liksom. Så ja, jeg skal prøve det og sjekke om det funker. Hvilke kamera har du da? Jeg bruker et speilreflekskamera som altså Canon EOS 80D. Det jeg bruker. Det jeg filmer videoer og vlogs med, og så har jeg en shotgun mic oppå det kameraet også. Jeg bruker ikke den jeg streamer da, fordi da bruker jeg den her liksom, obviously. Men det var den rød Video Mic Pro Plus, tror jeg den heter. Så det spekser. Jeg skulle hatt litt bedre objektiv på kamera, lense liksom, men foruten det så jeg veldig fornøyd med det. Den grei linjen, så jeg har det, det bare det at... Kameraet kan allerede megadyrt, så jeg kan bare tok sånn kit-linse som kom med, liksom. Ja, Lisa var nice. Hvordan det været i Ålesund, by the way? Oppdater meg. Det fortsatt kaldt og jævlig der oppe. You knew my father. Ja, bro. But judging by all the lovely people here, John, can I talk to you a sec? Bruce! I was hoping I'd bump into Jeg kan da bare visst at det var han. Why don't we catch up over here? Yeah, I'd love that. We have so much to catch up. Jeg føler han ikke burde være her. Enjoy the rest of your day. In the probes. Faren han døde nettopp, det begravelse og sånt det her. I know it's a closed casket, but I can see by the genes. Your friend. Hva han insinuerte? Det går jo fint. Var ræva for noen dager siden. Hva var det bedre nå da? Gassett. Altså, den siste perioden jeg bodde i Ålesund, det var så ridiculously kaldt. Det var sånn, snøen bare faktisk aldri forsvann, liksom, hver gang. Den nesten var vekk. Så dagen etterpå så ble det faen med snøstorm, liksom. Vent da. I guess take. Og delen av huset som rommet mitt var i, Get Well Soon fra John, eller Jokern, delen av huset som soverommet mitt var i også, det var sånn, det grei temperatur det mesteparten av året, men akkurat på vinteren blir det ridiculously kaldt akkurat på soverommet mitt. Og før jeg flyttet hit og jobbet på kontor her, så hadde jeg var jo i deltidsstilling. Med hjemmekontor da, så jobbet jeg bare hjemmefra liksom, fra nett, ikke sant? Fra oppe i Ålesund. Og da jobbet jeg jo bare på soverommet mitt, og det var sånn, etter jobb. Jeg la ikke meg i senga mi etter jobb fordi at jeg var trøtt, liksom, for å sove. Jeg la meg for å sove etter jobb fordi at jeg var kald. Jeg måtte faen meg gå i hi, liksom. Det var så grusomt. Og det bare nekta å gi, så det har aldri vært så liksom bitter og gnagende som i år, føler jeg. Og det bare endte aldri. Jeg var sånn, det var ille i år. Jeg ble faen meg deprimert, nesten. Det var sånn, det gikk ikke over. Og det var sånn, humøret mitt ble så ødelagt over at det var så kaldt og jævlig hele fuckings tida. Det var så langvarig også, liksom. Så det var liksom ekstra godt å komme seg ned til Oslo med tanke på det, og leiligheten min her, jeg vet ikke hva slags magi de har gjort med varmen i en leilighet her, men det alltid perfekt temperatur her. Det aldri for varmt, det aldri for kaldt. Veldig sjeldent, i hvert fall. Så det så... Når jeg sovnet og alle synes, bare tenkte jeg på hvor fuckings kaldt det var den siste tiden jeg var der, og så er jeg bare sånn, nei, jeg er glad for at jeg flyttet ut, altså, det går fint. Jeg kan også si jeg minner meg om når jeg var på folkehøyskole. Det var bare kaldt hele tiden. Ja, ikke sant? Det ikke artig. Hvor var det du studerte folkehøyskole, forresten, Gossett? Hvor hen og hva slags linje, if I may ask? I thought it might make you feel better. You think this is funny? My friend is dead. I got it wrong, didn't I? Eller jeg tror genuint kanskje ikke at han... Hey! Nei, what the fuck? Keep it down. Gotta be quiet as church mice, right?
Jeg tror ikke jeg ikke at han mente å være rude, men jeg var kanskje sikker på hvordan jeg skulle reagere. Jeg møter folkeskole i friluftsliv. Ok. Jeg har bare, til å uttale min, jeg er bare videregående, egentlig. Studerte mediekommunikasjon på Voldsdalsverga. Eller Ålesund videregående avdeling på Voldsdalsverga. Jeg hadde vel sikkert dratt til Oslo uansett for å ta mer utdannelse, men så fikk jeg mulighet der jeg kunne liksom få en fulltidsjobb i the ripe old age av 20, eller 21 nå da. Så du tar jo hva en utdannelse for å få en fulltidsjobb der du har råd til å liksom leve og bo, ha leilighet og sånne ting. Jeg kunne hva enn bare hoppe dit uten utdannelse nå, som jeg er evig takknemlig for at jeg fikk gjøre. Så jeg er veldig glad for hvordan det worket ut da, for det er sånn jeg skal ikke skryte på meg her, men jeg er flink å studere. Sånn, jeg øver kvelden før jeg får 6 år, liksom, jeg har en fyren, men det er ikke artig å gå på skole, det er så jævla faktisk kjedelig, så takk Gud for at jeg ikke måtte være utdannelse. Jeg hadde blitt så deprimert, å Gud. Jeg er så glad for hvordan ting har gått, altså, holy shit. Så ja. Du tar utdannelse for å få en fulltidsjobb. Jeg har det allerede, så trenger jeg ikke å ta utdannelse. Ikke for deg i hvert fall. Jeg håper at situasjonen blir eller bare går oppover da. Sånn at jeg ikke er tilbake om noen år og bare sånn, shit, nå må jeg ta utdannelse likevel. Fordi, ja, nei takk. Nei takk. Which one's not to cross? How did you get out? Oh my god, did you escape? Han sa det på så komisk måte. The hell? Dr. Leland signed the papers herself. She always had a soft spot for me. Det høres ikke logisk ut at du ble skrevet ut derfra. Pluss agency-folka virker som at han brøt seg ut, så tviler. Just sit down. Today we gather to honor the memory of Lucius Fox. He was a friend, a father, a husband. Så det er mora og broren, I guess. Eller mora og sønnen. Oh, I do. I need that favor you owe me. Som jeg aldri lovde at jeg skulle skille det, by the way, med vilje. Reluctant at the time, but if it wasn't for me, you'd still be in Arkham. Nei, jeg hadde funnet vei ut, det tror jeg. Hadde vært verst for han. Nei, for jeg gikk ut av min vei for å si at jeg ikke lovde noe. I never made that promise. I got into a lot of trouble for what we did. John will remember that. Ja, men det var ditt valg, jeg tvekte ikke dette å gjøre det, liksom. Jeg hadde sikkert kommet ut uten din hjelp, så... Jeg gikk ut av min vei for å si sånn, nei, jeg kommer ikke til å love det noe, eller skille det noe. For jeg vil ikke være i akkurat den situasjonen her. They're amazing, Bruce. That special breed who live by their own rules. They remind me of you. Of your father. Vel, det er ikke noe akkurat de vil være, så... You'll find out when you meet them. They're looking to bring someone like you into the fold. Artig. Hyggelig. Hyggelig. You'll meet them for me, won't you? Please? I've got a lot writing on this. Jeg tror ikke det, ass. Please don't let me down. Jeg er opptatt med han. Men det er så bra, jeg er i begravelsen til vennen min, det er sånn faktisk. Jeg kjenner det så vidt, vi har så vidt møttes. Jokermannen. You know, I spoke so highly of you. Snakker han veldig høyt nå? Right in. Just makes me want, I don't know, lash out. Jeg kommer til å eskortere han ut derfra personlig. We're here to mourn. Please, use us me again. You'll be mourning the loss of your teeth. That is enough. Either you calm down or I will personally drag you outside and teach you respect. Ja, holy shit. That's right there. That's what I came for. Jeg kommer faktisk til å løfte han opp. Jeg også si, I don't know. Hva er det du, I don't know, at jeg spurte om noe? Sorry, jeg har Alzheimers tydeligvis. Det er det jeg ask. I think it's the stress. Nei, jeg fikk ikke med meg hva du svarte på. Got this enemy
piece of work. Calls himself. Ok, så Jokeren har beef med Riddler. Alright. How do you know the Riddler? Ja, kanskje vi kan bruke det til vår advantage somehow. Rip his eyeballs out. Skjorten og vesten til Jokeren kan da så ikke så verst ut, og det må jeg bare si. Den største forbrytelsen Riddleren har gjort, at han er frekk. Rett og slett. Wait a minute. Of course, a man of Bruce Wayne's caliber knows everyone. I shouldn't be surprised. Not your usual crowd, though. Or so I thought. Just from the news. The guy's clearly a murderer, sick in the head. Don't know the half of it. If I had my way, that smarmy know-it-all would never leave. Nei, men jeg tror ikke du er så bedre da, men... You know where he is. No, not exactly, no. Maybe I said too much. Uten å love noe once again. Vel, det her var ikke det, jeg vil ikke si det da, jeg sa vel at du kan stole på meg. John will remember that. Så nå er vi venner tydeligvis. Nå har de sagt det til han liksom, great. Det kommer ikke til å bli brukt mot oss for evig alltid. Yeah, I really don't know much. I heard the egomaniac always made people go to him for meetings. Somewhere in the East End. Where in the East End? Honestly, that's all I know. And even that might be out of date. If you're so eager to find him, why don't you let me help you? I'll find out where he is and get back to you. Jeg vet ikke om jeg liker å stemme her eller for Jokeren, men I don't know. It'd be just like the old days. I would appreciate that, John. That's what friends are for, Bruce. Å Gud, vet du hva de har fått meg selv inn i? Meet mine later, like I asked. Look, I think I outstayed my welcome here. I'm just gonna stay. Ja, kan jeg for en stund siden. Hadde vært fint om du dro litt tidligere, men ja. Men jeg liker slipset til Bruce her. So nice catching up, Bruce. I miss this trust between us. Vi snakker så lite på Asylum. Me too, John. Be in touch. Goodbye, Bruce. Får bare gå fint. Until next time. Litt obvious plass da. Certainly not one for decorum. I don't think that outburst went unnoticed. Whatever you say Håper about ikke det. John. He gave me a lead on Eller, jeg Riddler's mener, location. jeg håper det gjorde det, men jeg tror ikke det heller. Tell him to drag up GCPD records on Gotham's East End. Alright. Tell him we're on Riddler's trail. Ja, musikken er nice. Jeg digger at de kan runne det her på så høye graphics. Jeg mener at det skulle bare mangle kan, og da gjorde det i starten på The Walking Dead og sånn også. Men sånn utover The Walking Dead-serien, bare sånn plutselig bare sånn Telltale-spill og alle ting skal være vanskelig å runne. GTPD 5:53 PM, tror du det var? Hard to do these days. There's one thing for the bad parts of town to get ugly. But when places like Wayne... Gordon har hatt en så stor glow-up. Er det spiller? What's next? I bet Bruce Wayne is wondering the same Har thing. Gordon alltid briller? Det er jeg faktisk usikker på. Jeg tror det litt over på, men ikke alltid. Finally picks himself up. What happens? Someone bombs his company. Bruce Wayne picked himself up once. He could do it again. Jeg tar litt rough det, sånn skal jeg synes inn på meg selv. You said you had a lead on Riddler. Hiding somewhere in the East End. Why am I not surprised? East End's been a no man's land since Harvey Dent blew it up. I've tried to get more patrols out there, but City Hall's not giving up the funds. The area between 42nd and 48th, more or less lawless. That narrows down the search at least. Jeg bare samtidig som Batman, ja. Nice. 44th Street Scam. Men så kan jeg bare gå tilbake til Bat-Kevin whenever var det en ting?
anonymously. I don't know. The only Sa ikke thing den det? there is an old water tower. Jeg tror det. Something feels Men jeg spiste på Los Tacos tidlig også. Og sånn, jeg har skrytt av Los Tacos før, men nå, jeg spiste der kanskje 4 ganger. Men nå prøvde, jeg har bare prøvd sånn 2 burritos der da. Og nå prøvde jeg min burrito nummer 3, som var The Cheesy Burrito Crunch eller noe sånt. Og den var sånn med dritgod. Men jeg vil dra til Los Tacos en annen dag. Vet du hva, faktisk? Vet du hva? Jeg tror jeg drar til byen litt tidlig på onsdag før jeg tar toget for å spise frokost på Los Tacos. Det blir sikk, i så fall. Jeg har også smakt The Friday Burrito og The California Burrito. Og California Burrito er den verste så langt, fordi den hadde litt sånn chips og sånn. Og det kan jo være passet ikke en burrito, føler jeg tacolasset, men Friday Burrito var ganske jævla god da, med mexikansk ris og sånn. Men jeg bare følte at den cheesy også, den var så succulent, altså jeg tror den er best, men det er et par andre jeg vil prøve også da. Men ville i hvert fall virkelig sterkt anbefalt den. Nothing to get her man. It doesn't sit right with me. I don't think she's good for Gotham. We all need to draw a line somewhere. It's what separates us from the scum we're trying to catch. I'm glad to hear you say that. Gordon will remember that. Her line's real blurry. Sometimes you can't see it at all. I guess. I was ordered to give her updates on breaks in the Riddler case. If there's a chance he's there, we should probably let her know. I guess. Don't want to give her ammunition with the governor. She's already got him breathing down my neck. Jeg ser ikke hva det kan skade akkurat nå, fordi da får jeg i hvert fall fange han, probably. Just be careful around her. Altså, hun må gi oss en grunn til å ikke stole på oss selv, men... Ja, jeg liker ikke det, man. Yo, hva er det? Velkommen til stream. Hvordan går det? Then let's find Riddler before it comes to that. Indeed. My people call her people on the way. Riddler won't feel so clever after we come knocking. Ok, bye. I'm back. Yes, velkommen tilbake. East End, 6:35 p.m. Alright. Alle spillere er stilfullt og sexy. Damn. Ja, altså, jeg tror det er det siste segmentet i episoden, om jeg ikke tar feil. Jeg husker en delen her spesifikt godt før det. Jeg tror det er litt sånn, du må lage crime scenes nå, og etterforske litt, og det kan ha puzzle. Jeg tror vi får litt i lag med Gordon, og det er ganske kult. Jeg elsker det sånn i The Batman da, liksom. Når Gordon og Batman er i lag veldig masse, og etterforsker det, sånn, jeg digger det forholdet. Men folkens, at da i NRK bare stikker noe man i blir bare BRB i sånn 1 lite minutt eller noe maks, ok?
Alright, jeg tilbake. Greit, så vi er ganske på slutten nå av episoden, om jeg ikke tar feil. Det er et lite stykke igjen, men ja. Kåres, han må jo bare med musikken, ja. Lagde du sangen selv? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg kan ikke å lage musikk for shit. Det kan jeg absolutt ikke. Den som har hørt, jeg viste jo en sånn musikkprosjekt en gang på stream, tror jeg, som vi lagde i 10. klasse, som bare sånn, du kan ikke kalle det musikk en gang. Det er et mirakel at ikke vi strøk. Vi fikk 2 minus, liksom. Nei, men sangen, jeg synes den er meget catchy. Den er det teamsangen fra et relativt gammelt Crash Bandicoot-spill, som heter Crash Mind or Mutant, om du har hørt om det. Det var på PlayStation 2. Spilte det da jeg var liten. Dritbra Crash-spill, det beste, in my opinion. Det var det som var det nyeste før de kom med Insane Trilogy og sånne ting. For de kan jo være sånn... for de remaket de originale på at det lagde en continuation av det, da. Det var liksom en reboot, egentlig, for der han da, som ikke var lagd av Insomniac. Så Crash of the Titans og Crash Minor Mutant, da, de 2. Jeg synes teamsangen er catchy, så jeg bruker det som RB-musikk. Jeg liker han. Noen sier han er litt slitsom. I don't know. It's the cooperation. Not exactly cozy, is it? Jeg føler det må være detaljer på folka og sånt, enn det var. Vet dere hva? Hva skal jeg si? I det siste så har jeg faen meg fista på en spesifikk ting som jeg liker å spise. Så jeg rett og slett, jeg spiser... Dere vet sånne jævla grillpølser, det er sånn 6 stykker jeg pakker, sånne ostegrillpølser. Jeg kjøper sånne, og så sånne små lumper. Så liksom, jeg bare steker dem på stekepanna mi, legger dem opp i en rumpe. Litt ketchup, simpelthen bare litt ketchup. Ruller det sammen, spis det. Har dere det i drikketillegg. Og sånn, det her er sånn... Det er sånn megabillig budsjettmat for studenter, liksom, egentlig. Men jeg sverger til Gud, jeg prøver ikke å spare penger engang. Det er bare genuint jævla godt. Jeg blir ikke lei, og det er i hvert fall ikke det siste jeg har spist det spasse. Sikkert ikke sunt da, men sånn, jeg spiste det i dag. Skulle egentlig lage taco, gadd ikke. Lagde det i stedet fordi det går så fort, og det er så digg, liksom. Og jeg har sånn 2 stykker igjen nå, som ligger i kjøleskapet mitt. Så i stedet for fri, sånn, jeg vurderer legit å bare ta 2 til kveldsmat i sverger. Bruh. Det blir repetitivt det, for det er så ridiculously godt. Har du fri påske, spør Kåre? Egentlig ikke, fordi sjekket av tingen er at hva hele sier det som står her. Right, det der er jo apestatuen. Det der er jo det som jeg har på... At da skal jeg gidde å hente der. Vil dere se hva jeg mener? Eller skal jeg ikke gidde å bodre med å hente det? Men om dere husker fra Silhett-serien, da kan jeg bakgrunnen da, og bakgrunnen av noen av vlogsene mine, men jeg hadde 3 sånne emo-hodeskaller som dekorasjon på en måte i bokhylla mi. Jeg har det også i bokhylla mi her. Og det er 3 sånne hodeskaller da, som er svarte. Der den ene gjør sånn, en gjør sånn, og en gjør sånn. Og det her blir ofte presentert som enten hodeskaller eller apekatter. Her er det aper. Og det er en sånn symbolikkting da, som er sånn see no evil, hear no evil, speak no evil. Så det er ganske kult egentlig. Jeg har det faktisk selv. Jeg kan hente og vise dere om dere vil. Jeg vet ikke, det er enten apekatter eller hodeskaller. Det er veldig rart, men ja. Og på Kåre skrev, det er da godt med pølse. Det er absolutt, Kåre, absolutt. Velkommen tilbake, Finito. Nei, men det jeg holdt på å si da. Jeg har egentlig ikke fri påske, fordi tingen er at du får feriepenger, ikke sant? Utifra hvor masse du tjente året før, tror jeg. Det er egentlig sent inn der, ja, så koselig. Og jeg har ikke jobbet her i mer enn et år. Jeg har jo bare siden september. Og i fulltid så har jeg kunnet jobbe her siden sånn februar. Så... Jeg hadde egentlig ikke hatt nok feriepenger til liksom å ha ferie. Så tingen er at sånn, du har rett på ferie, men du har ikke rett på feriepenger. Så jeg hadde ikke fått nok feriepenger til å dekke liksom utgiftene mine for en måned, ikke sant? Men det jeg skal gjøre er basically at jeg har lyst til å ha 5 uker ferie uansett. Så jeg bare prøver å spare opp feriepenger på egen hånd. Neste år så kommer jeg jo til å ha feriepenger uansett, så det er ikke noe problem. Men nå prøver jeg å være litt flink å bare spare opp penger til sommerferien da, på egen hånd, sånn at jeg kan gjøre det. Så ja, uansett da. Jeg skal ta de 5 ukene, men jeg tenker å plassere den sånn at jeg tar 4 uker på sommeren, og så 1 uke når det er jul da. Jeg tror det blir mer enn nok for meg, så det er egentlig bare de 4 ukene på sommeren jeg sparer til.
Så jeg tenkte i utgangspunktet ikke å ta påskeferie, men tingen at det veldig mange røde dager, og så la jeg det opp med helg i tillegg. Og så var det en sånn... det var en sånn greie på jobben der vi kunne holde sånne presentasjoner da, for selskapet. Send inn en idé, hvis den var bra nok kom det videre, du kunne presentere den. Og det var sånn ideer til ting å gjøre i selskapet for å forbedre det da. Og hvis det ble approvet, så skulle de bruke penger på det, og liksom, ja, vi har tenkt å bruke ressurser på å få det her til å bli en ting da. Og min idé kom gjennom der, og tydeligvis da så vann jeg en flaske med vin og en fridag. Så det jeg gjør, at jeg nå bruker den fridagen, jeg plasserer den på onsdagen som kommer nå, som liksom rett før alle røde dagene og sånt, og helg og sånn da, i påske. Så da får jeg jo i basically en liten påskeferie likevel når jeg hadde den opp på toppen av det igjen da. Så jeg har fri fra onsdag til mandag, og så skal jeg på jobb igjen på tirsdag da, sånn sett. Yo, Ruben, velkommen til stream. Hvordan går det? Pølse beast, og så Finito. Indeed, no homo, men pølse faktisk jævla digg. Finito is back. Jeg elsker han fancy fonten din, Kåre. Appreciate it. Regler moment, ja. Det her så jo delicious ut. Gud, sier Ruben. Spiller litt GTA etter moment. Grind hadde opp, ja. Ruben, vil du fortelle GTA-situasjonen din til chatten, kanskje? Ja, det en agency-agent, ja. Argus-agent. The phone isn't getting a signal. Damn it. Me either. Jeg regner med dere jammer signalet vårt her nede. Men det ikke ulikt Riddler gjør. Det var jo sånne rom vi ble fanget i med puzzles og sånn i Arkham-spillet også. Det faen med Hitman, eller? Hyggelig. Finito sier du aner ikke hvor masse jeg gleder meg til å begynne å jobbe. Det så sykt. Det digg å jobbe, Finito, så ikke du enig, Ruben? Jeg mener sånn... jobb, skole, det sånn, det hardt arbeid og sånn, men jeg villig til å legge inn det arbeidet, og jeg klager ikke. Fordi i forhold til skole så har jeg signert en kontrakt der på sånn, ja, jeg konsenter til at du skal bosse meg rundt og fortelle meg hva jeg skal gjøre, liksom. Og jeg får det betalt for det. På skole det bare sånn, ja, her fylt av pointless ting du skal gjøre for å få papir, så sier du at du har utdannelse for å få jobb og sånn senere. Men alle tingene du gjør sånn completely pointless, og du får ikke bruk for mesteparten, og du får ikke betalt for det her, samtidig så det kan være sånn samme time som man jobber og sånn, og det kan være stygt, jeg vet ikke. Det kjedelig, du får ikke masse frihet og sånn heller, så... Eller du kan få det spørsmålet. Jobbe meget digg, og tjene penger artig. Indeed. Inspect the evidence at the crime scene. Ja, musikken slapper da. Ja, jeg elsker den backtrack der, den faktisk veldig kul. Items tagged with det ikonet der can be linked to related items to theorize a connection, tror jeg det stod. Find additional related evidence, ok. Ja, og så liksom, i tillegg til at det da, når du student, så du i tillegg sånn superfattig. Du må sikkert, om vi skulle bodd i Oslo og studert, liksom, jeg måtte sikkert bodd på sånn fucking skott med sånn 900 folk som jeg ikke kjenner, liksom, sånne randos. Mens nå, liksom, jeg har kjøpt en leilighet, liksom, jeg bor på egen hånd, og det ikke sånn megastor leilighet, men mer enn nok for meg, liksom, og området jeg bor i sikk 5 minutter under kontoret mitt, jobber ganske så behagelige dager, liksom. Jeg jobber jo hardt når jeg på jobb og sånn, og så tjener jeg nok til å klare meg, så det liksom... Livet godt. Livet kunne vært verre, og derfor så det godt. Nå mener jeg ikke å bare flekse livet mitt her, men ja, jeg veldig glad for at sånne ting har gått da. Jobbe digg, sier Ruben. Indeed, Ruben jo en arbeidskar med fulltidsjobb og greier. Han 1 år eldre enn meg, og bor på Eide. Hva søren har du skrevet her nå da, Kåre? Nå må jeg bare deciphere litt hva du har skrevet, så sekk. Hvor lenge har du egentlig hatt 900 subs? Ja, lol-kamera mitt ja, så det bare kan skje litt for regelmessig. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har hatt 900 subs egentlig. Ikke sånn ridiculously lenge, kanskje et halvt år. Om ikke tar feil, noe sånt. Men jeg har, although nå... Tingen var at jeg kommer veldig fort, egentlig, oppover når jeg først nådde 900, men så har det stått veldig stille nå, da. Jeg har egentlig vært støkk rundt sånn 950 veldig lenge. Litt sånn frem og tilbake der. Så det litt cringe, da. Men jeg mener sånn, jeg tror definitivt at vi når 1000 i år. All statistikk peker på at ting må gå sånn... Eller ting har bare gått fortere og fortere for hvert år jeg holdt på, liksom, og...
det veldig rart i hvert fall da, om det skal slå ned såpass nå i år at det ikke er noe 1000 i år. Jeg tror de mer enn sannsynlig gjør det da, og sikkert med god margin da. Men altså, gjerne spre kanalen, gjerne abonner om det er noe nye her. Vi prøver jo nå 1000 subs i år. Neste sånn minimål er jo 960 da, som blir kanskje litt godt med tanke på at de har vært støkt rundt 950 litt ridiculously lenge. Jeg vet ikke helt hvorfor egentlig. Nå har jeg vært litt dårligere å streame i det siste. Så det er det liksom. Jeg vet ikke. Det eneste jeg kan komme på meg liksom lenge før der, og så var det kanskje sånn da. Men livet mitt har bare vært insanely opptatt, så det er sånn, hva skal jeg si? Grinda nå, jeg sier Ruben. Skaffa... Vent da. Kosatkano. Får begynne å tjene litt penger nå. Vent, var det som var ubåten, Ruben? Ja, så Ruben har begynt på 9 bruker da. Grinda litt på GTA. Jeg liker å gjøre ting da, sier Finito. Og ikke bare sitte på en skolepult. Derfor gleder jeg meg til jobb. Jeg mener sånn, jobben min er ikke så veldig fysisk da. Det er jo masse å sitte på en pult og sånn på PC, men jeg liker da. Jeg er glad at jeg har en sånn corporate kontorjobb egentlig. Det er mer det som er noe for meg da. Jeg må bare passe på å faktisk bevege meg noe nå. Hva er det å si? Det tar ekstra lang tid å lese, men det får så være. Nei, det har jeg lest, ja, right. Hvor lenge, mener jeg, ja, right. Ruben sier, ikke underestimate leiligheten din, mannen. Den er stor til å være i Oslo. Ja, det synes jeg jo, det synes jeg jo. Jeg mener, det har skjedd at jeg viser at folk sa meg sånn, den er kan ha liten, og sier sånn, bro, det her er ganske stort til å være i Oslo, og sånn, vet hvor dyrt å bo her. Det er litt amazing at jeg er litt på en størrelse nær sånn egentlig. Men sånn, jeg synes genuint ikke at det får lite uansett da. Sånn om det, ikke bare for å være i Oslo, men sånn, jeg trenger ikke mer plass enn det her, honestly. Jeg føler at så jeg har flere rom å oppholde meg i, liksom sånn, hva skal jeg si? Alle rommene er liksom chilleverdig. Jeg kan bare gå til et annet rom nå og bare sånn, ja, jeg har lyst til å henge her rett. Det er ikke sånn veldig cramped opp at jeg kan gjøre en ting av en plass og sånn, om folk skjønner hva jeg mener. I don't know. Jeg liker meg i hvert fall veldig godt her da. Det blir apartment tour i neste vlogg som forhåpentligvis kommer ut om noen få dager. Vanskelig å lese? Ja, Kåre. Ja, Kåre. Jeg må gå meget nærme for å se hva som står der med mine øyne små. Kosatka er ubåt, ja. Right, og det trodde Ruben. Kåre har 21 appelsiner. Ok, alright. Finito sier, ja, men da tjener penger mens på sitt der. Han har ikke gjør det en forskjell. Ja, right. Ok, da catcher jeg på chatten, så det var litt trekk. Ok, la oss investigere litt her. Jeg digger musikken. Missing fingers severed off by a sharp blade. Ok. I mean... Ja, vi burde sikkert være sånn... interactive ting først. Mesh panels, examine. Lining the walls. Riddler has converted this entire place into a giant Faraday cage. Faraday what? Hva vil det si? An enclosure designed to block electromagnetic fields. No signals in or out. Skal fortsette med den skrifta. Hvordan gjør det der? Hva med typografimannen? Over here, hva er det? Look at unfinished chamber. Og det er flere sånne torturkammer. Jeg guess han bare fabrikerer dem her. Fabrikere var et fancy ord, det er jo. Så for dem som ikke hørte det i sted, tydeligvis bare kommer The Batman ut på kino. Nei, ikke på kino, men The Batman bare kommer på HBO Max veldig snart. Så da kan de som har det bare se den der. Jeg vil kanskje bare rewatche den egentlig, not gonna lie. Om jeg kan se den gratis på HBO Max, liksom, når... Ja, jeg gjør heller det enn å se den på nytt på kino da. Den er ganske jævla lang også. Så jeg føler at jeg vil kanskje bryte den opp litt på en måte. Look at that chamber. Another one of Riddler's sick contraptions. Hva Ruben bare har det streamen opp i bakgrunnen mens du grinder GTA, eller? For dere at Ruben er jo litt sånn hackerman, ikke sant? Så han har blitt bandet fra GTA sånn fucking 3 ganger. Som er hvorfor vi egentlig kan ikke ha spillet. Men jeg tror han endelig skal starte han i bruk her ærlig og redelig og bare grindes opp og så bare liksom deale med det. Og når han er grind opp, så er han grind opp. Og da er ikke det fear of man, ikke sant? Portal, examine. Yes, sir. Sier Ruben. Like hele streamen, by the way, folkens. Det hadde vært meget koselig.
Jeg får ikke lov å se hvor mange likes jeg har nå akkurat, for some reason, men jeg regner med at det er sånn, jeg vet ikke, 5000 eller noe. Jeg skal ikke si så masse mer om det, for jeg har lyst til å være realistisk, men det er sikkert minst det da, tenker jeg. Door wheel. The door wheel. Must be locked in place. En ekte Sigma-mail hadde klart å vri den rundt. And you might live to see another day. What does it mean? At du dør om du vrir den feil vei, I guess. I suppose. It's still warm. There must be some kind of heating element underneath. Hvor jeg må laste ned en app, og så gjøre noe på innstillinger. What a power. Bruh. Right. Så har vi stacked saves her borte. Jeg skal bare kan få en oversikt over alle tingene før jeg begynner å linke dem sammen. Open safe. Ja, bro, der er fingrene, what the fuck. Barten til Gordon er så cartoony. Den er bedre her enn forrige spill da, indeed. Den var for real og for kort der. Symbols, examine. Skal eksaminere noen symboler. Og det så gjelder apeting nå. See no evil, hear no evil, speak no evil. Like the monkey statues. You're right. There must be a connection. Er det in-game, eller hører noen andre som gjelder Tenairis-lyd i bakgrunnen? Det er det kun med. Electric lock, examine. Safes with electronic locks. Shut tight. These must be the goal of whatever game we're playing. I suppose so. Det er basically som i The Batman da, som Gordon og Batman så er nødt til å løse Riddler puzzles i dag. Mens de er på crime scene. Monitors, examine. Scratches on the monitor. Scratches on the monitor. Tampered with. Like in sunglasses. Monitors typically have a polarizing filter to reduce reflection. Det føler ikke at de gjør allikevel da, men... see with the naked eye. We're going to have to look at it through a polarized lens. Jaha. Jeg føler det er litt random, men I mean... Det er du som er verdens beste detektiv flaggermusmannen. Riddler's desk. Her er apestatuen igjen. En pistol, ja. I misliker, ok, greit, sure. Hva er 22 appelsiner damn. Klarer vi å nå i hvert fall 30 i løpet av streamen? 10 battle stars som du klarer å kåre. That's an agency issue pistol. Packs a hell of a jolt. Hva kan jeg stikke egentlig? I saw it take down Riddler's goons at the casino. It was impressive. Jeg ser Gordon har noen heftige grå sideburns der også. Ikke jeg var sideburns av mine, folkens. Jeg bare gjorde det. Oh my god, så... Dere har sjekket da. Jeg hadde liksom sideburns, ikke sant? Som var sikkert sånn til hit, i hvert fall. Og... Men de begynte å bli litt for lange, det var litt vanskelig å styre på dem og trimme dem ordentlig. Plutselig at håret mitt på siden, og kan jeg bare hang litt langt også. Og kan jeg bare så mikse inn i sideburns om det er mening. Så jeg var sånn, ok, vet du hva, det er på tid. Jeg vil bare grone liksom starte fra scratch. Så jeg skjevet dem av, og så tenkte jeg bare klippe håret mitt da, sånn. Hvis det henger nedover her da, så tenkte jeg at jeg bare klippet det sånn kan og sånn da, ikke sant? Så at du bare får sånn fin kant der. Og så gikk det kan bra på den siden, så jeg sånn, ja, det var jo lett liksom, ok, jeg bare gjorde det sånn. Så jeg prøvde å gjøre det på samme måte på andre siden da. Men jeg burde starta lenger ned to be safe, for at jeg tok det litt for høyt oppe med et uheld. Så sånn, når jeg gjorde det sånn, nei, hva faen har jeg gjort det? Jeg ser dritstygt ut. Jeg tror det har blitt litt bedre over dagene, men jeg skal vise dere noe, så får vi se om det fortsatt ser retarda ut, så... Jepp. Det her, jeg gjorde det her mot meg selv. Det ser litt stygt ut altså, det... Eller kanskje det ser verre ut. Kanskje jeg bare innbiller meg at det ser veldig ille ut. Jeg vet ikke. Det er sånn, det kan gå igjen og gjøre det litt bedre hvis du får det sånn... Gjør litt sånn eller noe på en måte. Men sånn... Det kan bare bli en sånn veldig skrå kant der. Jeg klappte det alt for høyt opp. Jeg burde liksom... Gjort det litt mer sånn her, kan da. I don't know, det ble kanskje stygt føler. Jeg føler det er bedre på andre siden da, man er litt usikker. Nå ser jeg ikke helt hvordan det blir. Men ja,
Jeg håper det her ikke er så ille som jeg tror det. Og så bare for det kan det gå bra. Jeg tror jeg bare skal færre på en frisør og faktisk klippe meg da. Men jeg håper jeg kan ikke ha ødelagt for dem nå. Sånn at det blir vanskelig å få det til å se bra ut. I don't know. Vi ser. 30, yes indeed, Kåre. Må stikke ha det. Ja, da blir ikke det 30 i dag, altså, mannen. Nei, den er grei, Kåre. Takk for at du så på. Så snakkes vi. Håper å se det innom igjen snart. Det er planen i hvert fall, å streame i morgen. That's the same kind of body cam the GCPD issues its officers. Maybe there's a clue on the recording. Can't hurt to look. Can't hurt to look. Because you've been so candid with me, I'm giving you a chance your other comrades won't get. Det er litt stygt å kombinere hette med liksom Kan blazer og slips og skjorte og sånne ting. Det bare passer ikke helt inn. Jeg liker hette i utgangspunktet, men det er litt sånn you know Mario body too. Jeg tipper han ikke klarte det. En liten teaser trailer. Digg. Bing bong. He had the agent bound while he beat him. Sånn som Jokeren gjorde med Jason Todd, basically. Ok. Eksamen. Var det han der i stad? Det må da nesten ha vært, men kanskje ikke du kunne interacte med han. One shoe melted. Must belong to poor Cinderella over there. Yes. Da tror jeg vi har skaffet alle klusa, om jeg ikke tar feil. Så da er det vel bare å connecte dotsa, eller begynne i hvert fall. Med mindre det er noe mer oppe i trappa her da. Jeg tror ikke det, men la oss bare gå og sjekke det ut real quick. Nei, du får ikke lov å åpne. Ok, men da tar vi den i hvert fall. Linka med her, det blir i hvert fall rett. Missing fingers. Fingers severed off by sharp blade, altså open safe. Booby trapped, sharp blade inside, blood everywhere. Ok. The agent must have been looking for the answer in one of these safes. Ja, så her ser vi jo at det er rød battdeck nå. Chose the wrong one. Ja, det ser kan ha vært som litt også. Fingers. Not kan alle være. Jeg tror den her er rett, jeg er ganske confident på det. Heated floor. Once designed to shoot flames into the box, produces extreme amount of heat. Jeg tror vi kan connecte den med skoen. Fordi melted shoe, melted by extreme heat, ja, ikke sant? Jeg tror det stemmer. Detektiv Winther her, altså. Let's go. He tried standing on one foot to save the other, causing that shoe to catch on fire. When he exited the box, he tried to put the fire out, but couldn't. So he threw off his shoe. Balle burde han bare gjort med en gang, men ok. Hey, I got a hunch. Come here. Okay. No matter how careful Riddler is, chances are good he hasn't scrubbed his own computer. Good call. It's worth checking out. Okay. Hva har vi så her? Mobile device, okay. I recognize some of the names on this list. Imana, Westa, Amanda Waller, okay. They're all Waller's people. Dem. Names, addresses, phone numbers. Så bare tar sånn all-out attack på Argus da, egentlig. Eller The Agency, som de kaller det. Så har vi e-mail. Read arm stealer email, I guess. You in from Mori. Alright, I'll take the deal, just so long as you stay away from my family. You can pick up the product. Ikke at jeg fikk lov å lese det ferdig. Jeg skjønte hva han hadde gist av it, though. She must have known. Jeg får lov til å lese det nå, ja. Ok, you win from Mori. Alright, I'll take the deal as long as you stay away from my family. You can pick up the product at the usual place. I'll remind you that I've complied with all of your requests up to this point. After this transaction, we're done. So we read coworker email. What does it say? Riddler's not working alone. Just wonderful. More psychos to worry about. He and his colleagues.
They don't see eye to eye. Apparently, they don't like his beef with me. Apparently, cryptocurrency. Maybe we'll get lucky to kill each other. Ja. Batman likte ikke det, nei. Jeg føler at han litt sånn kind of Arkham nå etter Batman egentlig her, med drakta. Den veldig kul. Stick to the plan, from age, hvem står det age? I. For someone so smart, you sometimes act real stupid. Those resources were not for your crackpot feud with Batman. You knew that and you went ahead anyway. All you gain with your games is attention, which we really don't want right now. Stick to the plan, or we'll have to make changes. H, kan det være E? I guess E som i Enigma. Kan jeg tenke meg, men H. A, kanskje Harley Quinn? Kan det være? Det eneste H Batman-skurken jeg kjenner på er liksom sånn Hush eller Harley Quinn. I guess. Jeg vil bare børste barten til Gordon, altså. Oi, det står at det er rett. Sick. Ja, nice. Eller står det successful som at du bare klarte å linke dem generelt, men at ikke det er nødvendigvis rett. Polarized monitors, polarizing filter that has been tampered with. Ok. Ja, du kan sikkert se det når du er inni her, kan jeg tenke meg. Portal, link. Polarized glass that possibly reveals hidden message on the monitors. Ja, right. Big brain. If this door were closed, the portal would be looking right at those monitors. Since the monitors have been tampered with, it's likely there's a message on it. Jeg tenker sånn sesong 3, om det samme sett med Battek foregår, og det kommer sesong 3. Og så tenker jeg blå Battek. Det blir tøft. Jeg håper randomly Mr. Freeze og sånn er med da. Det kan jo bare passe da. Something like that. I've got all the pieces of Riddler's puzzle. Betyr det at vi kan være med å bære inn i boksen? Nice. Chair, look at. I'll link the events in the correct order. Bloody chair, Agent Fernandez woke up here after being beaten by Riddler. We saw Riddler's message on the monitors. Nei, så man, nei. Han våkte opp der. Og så gikk han vel sikkert inn hit. Okay, that chamber, the agent entered the chamber to play Riddler's sick game. The agent woke up here where his body cam fell off. Once he found he couldn't call for help, he saw the message on the monitors and willingly put himself inside the murder box. Bro. Jeg vet ikke om jeg ville gjort det, men du må vel kanskje. Okay, og så her. Melted shoe, Agent Fernandez's shoe burned by the floor of the death chamber. The agent's shoe caught fire inside the murder box, so he opened it in a panic. As soon as he was out of the box, he ripped off the burning shoe and threw it. Somewhere in the confusion, he must have missed something crucial. I guess. Og så gikk han vel hit da. To saves the agent's goal. He gets wrong, losing his fingers. From where he lost a shoe, the agent beelined for the wall of safes. He opened one, but chose poorly. The blade sliced his fingers. Poorly. And there he met his end. It Supposing, was still unclear how and when his eardrums could have burst. The agent made a number of mistakes. Mistakes we can avoid. Så vi skal inn i boksen. Let's go. Inside the box forced him to run out before. Jeg håper Batdrakta beskytter oss i så fall. Poor bastard couldn't withstand the heat. Probably. The Batsuit's armor is heat resistant. It'll buy me more time to find Riddler's next clue. Getting inside the box and starting the game is the only Kan vi way kappe we're på? getting out. I guess den er det. This is insane. You know that, right? The last man who went in there is dead. There's a good chance it'll kill you too. I won't fail. Don't worry, Jim. I'm not going to lose this game. I'm not so sure. But if you say a thing, you usually do it. Because I'm Batman. Oh damn. Jeg ville forberedt meg litt bedre da, men...
turn the wheel to reveal the hidden message on the monitors. Okay. Oh. Almost. Ja, bro, jeg gikk ut og spille med at du altså det. One won't see trouble and one tells no lies. Ask the third if he hides the prize. The monkeys. Ja. See no evil, hear no evil. Ja, jeg vet, men jeg bare jeg hørte ikke helt hva han sa. What is he referring to? Whichever one it is, the correct safe will have a face with those senses removed. Ja. Yeah, I'll check. Ah, damn it. It's still locked shut. They should unlock when I open this door. God. What the hell? Ah, sikkert nå. Ah, shit. Vi har shoppet av Van Gordon. Ja. Det er sikkert å skru seg på igjen om du feiler da. Og bare sprenge trommene bare. Ja, bro. Kan du ikke? Ja, der høres så grusomt ut. Kan jeg få lese hva han var igjen? Ja, bro. Vi er sikkert ekstra beskyttet, kanskje. Ah, nice, Gordon. Ah, bro. Blod er sikkert fra trommehinnene våre nå. Ah, nei. Ja, men kan jeg få lese? Ja, ok, der ja. One wants in trouble, and one tells no lies. Ask the third if he hides the prize. Ok, så en kommer ikke til å se trøbbel, en kommer ikke til å fortelle løgner. See no evil, speak no evil. Here. Ok, yo, Martin Grelland, velkommen til stream. Hvordan går det? Ganske på slutten her nå, første episode av Batman Telltale sesong 2. Ok, men det betyr at da... Eller det spørs da, hva de mener. Skal jeg da bare ta noen som ikke kan snakke? Snakke? Eller... Nei, det blir bare han som ikke kan snakke i så fall. Nei, som ikke kan høre, mener jeg. Som betyr at det er den. Here, no evil. Og det er korrekt. Let's go. Det er canon at de oppfatter gåten fortere, og ikke trenger like masse betenkningstid, men... Just in case. Just in case. Du har akkurat det så. Nice. Martin Grelland sier, by the way, jeg har spilt Elden Ring i det siste, og jeg kommer ikke inn i spillet, men det er frustrerende også, men bra spillet anbefales. Jeg er nice, jeg har hørt på så bra om Elden Ring. Tingen er at jeg har blitt mast på Sierra i bokstavlig talt flere år om å spille Dark Souls. Jeg har sagt nei, for jeg tror ikke at jeg kommer til å takle det emosjonelt, men nå har jeg lovet å spille i hvert fall det første Dark Souls-spillet, og da mener jeg kun restricted til å faktisk gjøre for de main storyen og det. Men vi får se. Jeg er ganske completionist til tider på ting, men det er også det min, så... Men ja, så jeg kommer nok til å spille i hvert fall Dark Souls 1 før jeg går på Elden Ring. Men det er sånn, om jeg liker det, om jeg kommer gjennom det greit i hvert fall, om det er underholdende å se på. Hvem vet, kanskje jeg liker det, kanskje jeg spiller alle serien, I don't know. Men før det skal jeg i hvert fall spille Star Wars Jedi Fallen Order, og det er ganske lik sånn gameplay-dynamikk da. I hvert fall om du spiller på hard, lik måte å spille på, og at det kan være like vanskelig og sånne ting hva enn da. Og det har jeg rundet på hard før en gang også. Jeg gleder meg som søren til å replay det på stream da, men ja, det blir det, og så Dark Souls 1, og så får vi se hvor det leder. Men takk for anbefalelsen, Martin Grelland. Regler. Har han spekket oss alle tider? For all of my enemies. Everyone on my list gets one. Jeg tror det her var Most won't even know slutten. what's coming. For a brief second, their dull existences will light up.
I'm closing in on you, Riddler. We escaped your twisted puzzle. It's only a matter of time before I find you. Time is one thing you don't have. Jaha. I'm trying to get a handle on you, Batman. Partnering with Gordon is one thing. From what I remember of the old days, Riddler bare ser som Green Arrow her da, faktisk. When you're in cuffs. But the agency, they're a natural enemy to people like you and me. You must be desperate if you're making friends with them. You must be really up against the ropes. To want that government scum in your... De acquaintances at best akkurat nå. No, they're not. They'll smile to your face to get what they want. The agency Det skal ikke bli lett manipulert, I hvert fall av dem. corrupts them, breaks their minds. Det en advantage at ikke de vet hvem vi da, at least. Agency made me. Oh, this is garbage. Yeah, Waller's a hard ass, sure, but she had nothing to do with why he's so messed up. I didn't say Waller, did I? This goes way before her time. Okay. Don't forget. That's the thing about having a mind like mine. You remember everything. Whatever Men det ansvarlig for din ene handling her, hva skal jeg si? You're still responsible for all the pain you've caused. You think I'm asking for mercy? I was running things in Gotham before you could walk. I just wanted to see if the man who saves everyone is really as good as he believes. But then, you already answered that for me, didn't you? When you offloaded my puzzle on your friend. Why don't you tell Gordon here what happened to Lucius Fox? Bro. Watch out, Commissioner. For all his preaching, Batman knows when to sacrifice a pawn to win the game. Det var ikke det som skjedde. It was a smart move. Getting out of the way of the blast. Something only a pragmatist would do. I would never give up an innocent life. Not even to save my own. That's not what it looks like from here. Gordon What do you doesn't mean? know what to make of any of it. Trust is hard-earned, yet easily lost. Isn't it, Commissioner? Han skal prøve å splitte opp med Gordon, ja. Så artig. Hva vennskapet vårt skal prevaile, rett og slett. There's no room at the top for schoolboys who are too squeamish to fight in the gutter. You don't have what it takes to be a player in this town. Not without giving up those values you hold so dear. Game on! Det kunne egentlig vært slutten av episoden for min del. Kanskje det det. Jeg håper det ikke er så masse mer, egentlig. Jeg kunne tenkt på å avslutte noe ganske snart. Om det var helga, det var greit, men you know. Jeg tror jeg skal streame i morgen. Jeg tror jeg kan streame litt ekstra lenge. Jeg skal prøve å starte litt tidlig og streame litt lenge. Så jeg vurderer å crashe i morgen, men vi får se. Det hadde egentlig vært best, hva enn da, men... I don't blame her. If they were my cops, no one would be sleeping till we found this Riddler guy. Riddler, Just keep man. your eyes open, Jim. In the meantime, I'll stay on Riddler's tail. Jeg håper Selina kommer Hold tilbake. up a sec. What Riddler said in there about the agency, smoke and mirrors, you ask me. But the thing about Lucius Fox and the blast at Wayne Tower, you gotta level with me. You got some connection with that. Har faktisk ikke spilt Telltale Batman før. Anbefaler du den? Spør Martin Grelland. Nå det sånn, jeg har kun spilt det aller første sesongen, liksom. Det 2 sesonger. Vi begynte på sesong 2 nå nettopp. Back in the days, jeg vet ikke om du har abonnert av Martin. Det kan faktisk hende at du var det. Mulig du til og med så på det, jeg vet ikke. Men i hvert fall, da gjorde jeg jo det her basically, men i videoform, som video playthrough, let's play-serie, ikke sant? 20 minutters episoder, typisk. Og da spilte jeg gjennom denne serien her også, og da kom vi oss bare sånn... Jeg tror vi maks gjorde ferdig de første 3 episoderne av sesong 2. Så fra det punktet vet jeg ikke hvordan det går på det. Så det blir veldig artig å spille frem til episode 3 nå, og så se hvordan det slutter, og liksom resten derfra da, fordi det har jeg aldri spilt eller sett før. Men det første i hvert fall, veldig solid spill, egentlig. Ikke den beste Batman-historien, men veldig bra an, på en måte. Veldig underholdende. Og jeg merker at de har gått masse opp på grafikk og mechanics og sånn i sesong 2 også, så jeg tror i hvert fall ikke at du kommer til å angre om du spiller det. Kameraet mitt retardet. Haha. Ok, 2 sek.
Så basically, ja, jeg vil anbefale det. Om du har sett The Batman også, så føler jeg at de har tatt en del inspirasjon fra Telltale Batman, i hvert fall sesong 1. Jeg merker bare en del likheter der, så om du likte den, så kan det godt være at du liker det her også. Hvorfor ikke være ærlig om det? Gordon will remember that. I gotta say, the fact I had to learn about it from Regler instead of you. Hvorfor skulle jeg fortelle det? What? I thought we had some trust. Vi har det, men det er ikke sånn jeg trenger ikke å fortelle det av og til heller. Am I just supposed to sit on my hands? Pretend I never heard any of it? Jim, what you're asking, there's no easy way to talk about it. Your relationship with Gordon has changed. I gathered that much. I mean, I wasn't born yesterday. I know you probably have a network of civilians working for you. You can't do the kinds of things you do without a gigantic support system. Bare vi har ikke alt for mange heller da, men det. As much as I understand your reluctance to talk, it doesn't make me feel any better about this. Veldig skjønner, man. Batman. Og så bare går han foran Dick. I'm sorry for your loss. Thank you. Det satte jeg pris på. Jeg tror vi løste så greit som vi kunne egentlig, i den situasjonen. Forholdet vårt endret seg, men ikke så masse for det verre som det kunne ha gjort, i hvert fall. Alfred står og er Peter Stea. Stakkars Alfred. Men jeg håper ikke det er masse igjen, som bre. Jeg trodde det var slutten, men jeg er litt usikker på hvor det skal ende, to be honest. I heard your discussion with Commissioner Gordon. Commissioner Gordon. Now he knows that Lucius Fox and the Batman were allies. Gordon's dangerously close to figuring out who you are. If he does find out, I have no idea how he'll react. It's not a chance you can afford to take. He looked me straight in the eye, Alfred. He's been our friend a long time. Vel, bare sånn at år egentlig da, men jeg guess det er en stund. I understand that, Bruce, but he's still too close for comfort. Sorry. Hva tenker du da? Kunne du tenkt å prøve til Batman, Martin Grelland? Og jeg guess alle andre i chatten også. Tell me, did you find out how Lucius died? I mean, ikke det kan obvious. This is a missile I found in Riddler's workshop. Ja, det er mer spesifikt, kanskje. Explosion at Wayne Tower. We were thinking about it all wrong. Det er ganske få Telltale-spill, i hvert fall i den stilen de har gjort siden The Walking Dead og litt før da. Som jeg ikke har spilt. Det var eneste jeg aldri har spilt før i det hele tatt. Det er sesong 2 av... Eller del av sesong 2 av det spillet her, men mest fort har jeg spilt. Sesong 2 av Minecraft Story Mode har ikke jeg spilt ennå. Så har jeg ikke spilt Back to the Future og Jurassic Park-spillet. Foruten det tror jeg legit at jeg har spilt alt. Vi skal spille alle eventually. Wayne Tower offered no such protections. Det kom en missil. Det var en tracker kvann da. Okay. It was the three of us looking out for each other. Now it's two. We still have you. And we still have each other. I guess vi burde rekruttere Tiffany kanskje på et punkt. I'm sorry. Losing Lucius in such gruesome fashion, it puts me in rather a morbid mood. Jeg mener, jeg skjønner det. What the fuck? Det er jo drit. Fuck av det som skjedde. The list of agency operatives from Riddler's workshop. He plans to do the same thing to them. Probably. It's a hit list. It's only useful if he has a way to target the agents, though. I guess. I doubt he's sending them all puzzle boxes. Oh. Hold on, let's just walk through it. Agent data includes names and phone numbers for all agency operatives active in Gotham. Så har vi communications grid, monitors cellular activity throughout the city. Ok, vel det var ikke så masse link akkurat, men... He's hacked their cell phones. Da gir det mening. De går som regel med mobiler på seg, probably, så... Eller mer enn probably. Missile launcher targets devices that broadcast the Riddler's signal. So we agency cell phones,
compromise for a Riddler to broadcast launch signals. Okay. Det er ikke nødvendigvis at de har mobilen sin på seg når det skjer, da, men sannsynligvis. Jeg tenker å prøve den gangen. Nice. Det er noen av Telltale sine beste spill, men ikke alle. Jeg synes ikke det er på topp 3. Topp 3 Telltale-spill som jeg har spilt, og jeg har spilt de fleste. Der har du Tales from the Borderlands på første plass for min del. Det er amazing. Og så veldig close bak der, The Wolf Among Us. Og så The Walking Dead bak der igjen. Og det er egentlig bare fordi det varierer litt i kvalitet i sesongene til The Walking Dead. Så jeg tenker mest på den første, egentlig, da. Den er best i min mening. Men ja. Veldig close mellom The Wolf Among Us og The Walking Dead. Men Tales er på første plass da, fordi det er litt mer sånn... Ja, det voldelige kan være dark og emotional og sånn det, men de har også det humoraspektet da, som jeg følte passet veldig bra inn, og de implementet det på en bra måte, og bare virkelig introduserte det på en skikkelig god måte til Borderlands-universet da. Jeg har jo spilt de originale spillene også når man spilte først Tales, så det var, jeg vet ikke, det er bare et veldig bra spill. Jeg har faktisk laget en anmeldelse av det på YouTube, en videoanmeldelse. Det burde ligge i anmeldelser-playlisten. Det er ganske lenge siden jeg la det ut da, men jeg tror meg så det jeg sier der fortsatt er veldig relevant, og jeg ga det veldig høy score. Så sjekk gjerne ut den videoen i anmeldelser-playlisten, om noen vil det. Med min anmeldelse av Tales from the Borderlands av Telltale. From duty, however unpleasant it may be. You are nice. Mannen er respektabelt. Even in the toughest times. The last thing I want to do is let you down. Never. Jeg følte det var litt sånn glitchy kutt der, for at han sto på en måte og plutselig bare sånn, I don't know. Hva er det cam... Åja, det er sikkert via skjermen siden vi snakket med han på den måten. Så han ble der allikevel. Can you switch to audio only, please? Jeg burde ikke ha se detaljene, men I guess. Tell Tiffany that I love her. That I'm sorry I wasn't around. Det er bare godt jeg kan animere det, så han fant på sånn bullshit-grunn for å ikke ha footage av det. Ja, det. Det var noe søst med måten han sa Batman så spesifikt på, men jeg vet ikke. Prøvde han å fortelle oss noe, eller noen, jeg vet ikke. I'll go get that tea, Master Bruce. Thank you. Ah, man. Right. Now I just need to create a filter to get a clean version of the signal. And then match up the points found in both sound files. Var ikke den episoden der vart hele stunden nå? Link matching words from both sound files, ok. La oss se. Så audio sample. Dwayne. Batman? Tiffany. Begge Tiffany-ene. It's a match. Bruce. These are definitely not the same. Ja, det var ikke med vilje, men... The two sounds have to be the same. Ja, jeg skjønner, men det var, jeg mente ikke å linke dem, det er bare sånn. Tower. Riddler. Enterprises. Bruce. Dwayne. Bruce. Det er ikke samme Bruce, da, er det? Bruce. The waveforms match. I mean, det føles ikke som samme tonefall, men... Piggybacked on a Riddler's cell phone hack. They'll recognize any incoming signal match and shut down, negating a launch. Makes sense for me to have the signal on me as well. Kan du type litt til meg selv nå? Vi skal ha det på i morgen på jobb. Once he finds out I've blocked his targets, he may decide to launch indiscriminately. But with the signal, I might be able to divert them. Tiffany gave me this the day Lucius died. Let's put it to good work. Okay. It's not a theory I really want to test. So we had better find Riddler first. There is always Riddler's second in command. Som Cam? Eli Nabel, arrested after his attack on the casino.
Jeg tror jeg har hørt navnet None før. of the authorities have gotten anything out of him yet. Unknown. Ikke si at det er Jokermannen. What is it? Bruce That is John. guy from the funeral from Arkham. Checked out the East End. No sign of Riddler. Like he's keeping his word. Got another lead though. Remy Mori, arms dealer. Why Mori? Mori, huh? For mer info ut on. Why Mori? No worries. Mori shipped weapons to Riddler and knows his address. He's on Riddler's kill list now. So he's likely to talk. Okay. John thinks that Mori can get us Riddler's location. You believe him? Jo, Ruben, er du fortsatt der? Maybe. Alright, gotta go. Good luck, buddy. Og så morgen sin. Bring Rumi Mori on that computer. Either of them could potentially lead me to him. The question is, which is more likely to help you? Jeg tror Mori, kanskje. Mori's a businessman. Given the right incentive, he could be persuaded to talk. He sure can't have any love for Riddler after his attempted murder. Nei, jeg føler at det kan være obvious med han, I'd egentlig. say he'd respond better to a more Kanskje han andre har mer info, men han jobber jo for Riddler, han er sikkert redd for han og har lojalitet til han, kanskje? Eller begge deler. finds out that Bruce Wayne's sort of parley with Mori, she'll not be best pleased. Veldig synd for henne. On the other hand, Reed, I guess. Riddler's lieutenant. Eli Nabel. Took a go at me. Eli Nabel. Put up quite a fight. Cracking him will be tougher, more physical. Jeg tror ikke vi klarer det en gang. Eller liksom, jeg vil ikke riske det. Currently in Waller's custody in a GCPD holding. Men vi har han da, så det er jo greit, men... There would be a visible endorsement of Waller's authority. Gordon won't like it. Jeg tror det går for Mori, det bare gir mer mening, føler jeg. I'll meet with Mori. I'm sure Bruce Wayne can find a way to reason with him. I think so. Let's go. Det blir Rago, 9:47 p.m. Da er vi tilbake her. Håper på enda et nytt slips her, eller vi hadde vel det her i stad, kanskje. Det er i hvert fall litt bitte. Det var et fint slips, egentlig. Alle slipsene har jo ikke fine. Jeg skjønte at litt nylig forresten et braunt et brunt slips. Og det matcher egentlig veldig bra med den blå dressen min, føler jeg. Jeg husker han brukte et brunt slips på eksempelbildet og på der jeg kjøpte dressen på Sweet Supply. Begge dressene mine er fra Sweet Supply da, det er awesome. Look at agent. Must be annoying to a man like Mori. Okay. Gotta be careful here. They're following his every move. Probably. All of these agents were on Riddler's list, ja. Even without access to their Men har du delay eller noe? For at de spurte om det, for jeg litt kanskje du bare var unavailable til å skrive. Ja, men det er jo kult at du er i the background, Ruben. Hyggelig. Yeah. No time to waste. Ok. Grand get da, skjønner. Har du kommet langt? Har det skjedd noe spes? Mr. Wayne, to what do we owe this honor? Good evening, Mr. Mori. I've come to Du mangler litt fingre, jeg mangler litt av øret mitt. Vi kan bonde. Your visit is unexpected, Mr. Wayne. Skal starte heisten nå. Hey, nice. Bare fått ikke bra racingbiler, det er artig. We have a mutual enemy, Mori. Nå er det en god grunn å si han drepte Lucius. Men like you and I have many enemies, Mr. Wayne. I am sure we share more than one.
Kan godt være. Det har jeg ordnet allerede. Det med Ruben. Sick. You grand. Sånn har du Mom's Basement, Ruben. I sånn har ikke det like masse som jeg skulle trodd, men jeg mener det kan da kjedelig at de er offline for nå. Jeg gleder meg til å se hva det neste formatet blir da. Although jeg likte alltid Baited bedre enn jeg noen gang likte Mom's Basement da, man. Baited var faen meg sick. Yes, I do. Understandable. Hva søren gjorde jeg nettopp? Jeg følte ikke med. What can I do for you? Information about the Riddler. Why would I do that? Why not? You're on his list, Maury. He's gonna hit you with the same weapons you sold him. You and a lot of other people. Maury will remember that. I dealt with that maniac. It's true. But I was done after the first delivery. Riddler wanted more. Everything he could get his hands on. He even wanted me to hand over one of my biotech companies. I said no. That's why he attacked you. You have no idea how crazy he is. Oh, you. I only wish I had known it sooner. I'm crazier. Actually, I have a pretty good idea. I see that you do. He scared me. I was afraid he'd use my goods in the city. After the explosion at Wayne Enterprises, it turns out I was right. I want you to know, I had no idea the Riddler had marked you as a target. I knew your father back when he was running Gotham. Our interests often aligned. Så det er ikke korrupt så han var koselig. Men I mean, takk, I guess. Truly one of a kind. And you La oss bare bruke det til vår advantage. For my father's sake. That was a long time ago. And favors go both ways. I can help you find the Riddler, Mr. Wayne. Okay, I sold him the missile array he's using to pick off his enemies. He won't be very far from it. Everything you need to find him is on that drive. Så du skal bare hjelpe meg alt uten videre? Bra, faen. Haken. The Hake. Waller has me detained here pending Riddler's trial. He controls all my accounts. I need to get out of the country, and in all haste. Ja, jeg husker nok om det. Can help with that. Otherwise, I fear my fate is a short, miserable life in a black prison. Why not? Kan faen bry seg. Det kan bli deal. I could do that for you. I knew I could count on your friendship. Maury will remember that. A chartered plane waits for me at the airport. The pilot will fly me to a safe haven in the Caribbean for the right price. Er det Caribbean eller Caribbean i Sverige? Authorize a transfer. Eller kan du bare si begge deler? You don't want me as an enemy, Mr. Hvorfor ble han plutselig sånn? Dang, rodde det. Mannen. Our agency friends will be back any second. Let's handle this quickly and without disturbance. Everyone gets what they want. Jeg for alltid kan faen bry seg, legit. Done. Send me a postcard from the beach. Jeg mener, det er ikke ulovlig å bare gi noen penger, liksom. If this ever comes to light, I'll keep your name out of it for as long as I can. Men vi ga han bare penger, sånn. Jeg skjønner ikke hvordan det hjelper han å komme seg dit, da, men. That lunatic is not to be trifled with. Det er ikke ulovlig å gi noen penger, det er dem som bestemmer hva de gjør med dem. Og vi er for alltid rik, så. Alfred, I've sent you Maury's information. Find me Riddler's location, and fast. The Lady of Dublin. Which is? A cargo ship in Gotham Bay. Good. Send me the location. Men nå må vi da være på siste segment der. Tell him Batman's on the way. Batman. Hørtes ut som at han sa Batman. Well, I suppose det begge deler. The Lady of Dublin, 10:38 p.m. Ja, vi er på broa. The Bridge. PewDiePie liker ikke sånne. This must be it. Be careful, Bruce. Who knows what the Riddler has up his sleeve? Musikken her er epic, though.
Jeg tror Epic Games, by the way, apropos Epic liksom, fortsatt har en deal med Telltale, så jeg mener på at det er sånn Epic er main-plattformen til Telltale nå, så hvorfor var jeg stor kommer sikkert dit først, tipper jeg, men det kan være det kommer på Steam også nå, om jeg ikke tar helt feil. Men jeg vet ikke om det var like stor prioritet på alle plattformer som før da. Før var det jo insane på PlayStation 3 og 4 og 5 nå, I guess, og Xboxene og Switch og PS, til og med på iPad og mobil, liksom, fucking somehow, og ja. Det er egentlig sykt at han fikk den spillet her på iPad og sånn. Jeg mener det sikkert bare legge til og dårlig grafikk da, men det runner ganske smooth. Det er et ganske stort spill for å ha på iPad, liksom. Jeg kan i hvert fall ikke fått på mobil, jeg spilte det alltid bare på iPad da. Det var faktisk der jeg spilte The Walking Dead for første gang og sånn også. Jeg har hatt 2 video-playthrough av The Walking Dead som aldri ble helt ferdig med hele serien, men min aller første, som er superlenge siden jeg var veldig ung og sånn, da får vi record det på iPaden min med Elgaton, liksom. Jeg så det på Mac/PC andre ganger, også PC når jeg streamet det for tredje og siste gangen first, der jeg rundet alle tingene, hele serien. Shipping container, look at guard. Raising an alarm. I'll move when he isn't looking. When they understand why, they'll recognize my brilliance. After all, I am uniquely qualified to see the big picture. It's often a struggle. You brought this on yourselves. All of you. You government clods really thought you were smarter than me. Minner meg litt om Uncharted det her, Uncharted 3. Husker dere på Uncharted 3 streams på den, eller på båten som lignet litt på den her? Der måtte shotgun med gjennom så mange fiender, det var så vanskelig å... Eller var det Uncharted 1? Enten eller. Ja, kanskje Uncharted 1, når du baner det vei til bossen, final-bossen. Savaro, eller hva han heter. Ja, dang. Var i nummer 3. Var det det? Det var kanskje, jeg føler det var kan av begge deler, men... Så vi kan huske det. Jeg trodde det var 3-eren først, men... Jeg begynte å tenke fordi du måtte fighte gjennom så mange fiender på den båten før du kom til Navarro, eller hva han heter. Så final-bossen. Og det var jo i det første spillet. Men det var nok noen cargo ship-greier i 3-eren da, det vet jeg, men... Jeg var sånn spesifikt litt lenge støtt der også, det var masse styr, husker jeg. Det var veldig lett å dø og sånn. Alright. Ja. Ja, shit, da ville jeg reist meg opp om jeg og du da, men... Ja, ok. Så det her er han, ja. Ja, nice. Du skal få en klem for all del. En bat-klem. Ja, shit. Rett i korsryggen. Deiligt. Ja, gud. Kunne ikke jeg bare slide ut derfra og ta sånn jævla Uncharted-rull, liksom? I siste liten. Oh god, not more. Og jeg husker at det her var veldig intenst. Men vi er definitivt på slutten nå, i hvert fall. In any case. Cringe. I've memorized your playbook, Batman. I know all your shallow tricks. Hacker man. Maury was incapable of learning his lesson. I knew he'd lead you to me eventually. Hva så det var planen? All part of the plan. Hvordan visste han at det skulle være kveld, da? I guess on time, I don't know. Just like the hostages were bait. I knew you couldn't bear to let these agents die. You care too much about the little people. That makes you weak. I saw how you saved Maury. I saw how angry Det er litt profound, så... Fox. I heard a lot of people doing what I do. My code is how I stay human. It's why I'm out here, and you're in there. Oh my god. Maker. My partners were supposed to be here to see this. I guess I can just show them the bodies. I'm going to ask you 3 questions. Get them wrong, one of these agents gets torn apart. Koselig. Jeg tror det er sånn du kan ikke redde alle. Jeg tror du bare kan redde en, faktisk.
Hva, så vi må bli torturert litt om vi får det rett også, men... The hero who saves people will die knowing he couldn't save everyone. Let's get started. We have a lot to get through. Var det fordi vi sa I save people sånn tidligere, så han bruker det mot oss for alt det har vært nå? Aha. I'm curious to see how you'll handle it all. Ask your questions, Riddler. Bare få det overstått, I guess. Og så får vi prøve å tenke på noe annet I mellomtiden. I was hoping you'd cooperate. Kan ikke Alfred sende som 50 droner og bare komme og blæse han ned? Ja, hadde ikke det vært veldig lett å gjøre, hva enda? But her, I estimate 3 blasts at most before her insides rupture. Right. Ah, Gud. This one should be easy, Batman. Close to the heart. I solved a puzzle box for the Bat. Now I'm dead. And I mean dismembered. Closed casket for sure, kind of dead. Oh, bruh. Who am I? If you know the answer, please say it. My colleagues will die otherwise. Speak up, Batman. Lucius. What was that? I couldn't hear you. Lucius Fox. Very good, Batman. You saved a life. But... Ja, så hvordan skal vi... Thank you. Du får ikke vinne either way. No, Blake. I won't let you die. Number 2. Also completely self-evident. I am black and blue and bleeding from the ears. Who am I? Vel, det er litt for lett da, men det er sånn, bro. I think he means me. Ja, no shit. Geni. Say it. Say it! Don't you dare answer that. Please. Don't let him. Men, altså... Jeg skjønner ikke hvor lenge skal det pågå, da. Altså, faen, vi kan ha støkk her. I need an answer. I guess jeg bare må. Avesta. The answer is Agent Avesta. You got it, Batman. Here's your prize. Oh my god. Oh my god. Come on. Der hører det så grusomt ut. What have you done? Enough, Riddler. You made your point. For alle scenarier så har vi fått allerede sikkert. And it'll all be over. I'll distract him. Just get us out of here. Okay. I'm the sharpest mind you'll ever meet. The original genius with Gotham at my feet. Ja, stakkars seg selv, retard. Cringe lord. Riddler's the genius. Well done, Agent. You answered so quickly, you almost deserve not to get the blast. Ja, vi må finne på noe fort. Ikke det litt obvious at vi gjør noe nå? Bat-gauntlet. Wrist-mounted computer. You can hack almost any piece of technology. Ja, få lov. Få lov. You're much too slow. Ja, jeg fikk ikke lov å trykke på den. Jeg trykte på den 50 ganger. Jeg fikk ikke lov. Ha, XD. Bullshit. Måten til det på så derpy. Ja, men altså, jeg trykte 5. Jeg fikk ikke lov å trykke på link. Jeg fikk absolutt ikke lov. Lol. Der, søren. Okay, missile array. If armed, fire missiles that track Riddler's signal. Fires. Ja, dere skjønner. Ja, jeg får ikke lov! Den reagerer ikke! Drep dere selv! Hva er dette her? Back in my day, når du trykte meg kraft, så skjedde det noe. Det er ikke masse mer om fra et videospill. At når du trykker på noe, så skjer det noe. At det her er poenget, du trykker, og så skjer det en funksjon, ikke sant? Har de feil kode av spillet sitt? Holy shit! Sørensbro, så er det. Jeg gjør ikke noe feil, det er bare spillet som er feil, rett og slett. Ja. Jesus Christ!
Hvorfor fikk jeg ikke lov til det der da, aller først? Batcam, capable of playing back audio, currently loaded with Regler's signal. Ja. Hva skal jeg connecte det til da? Ja, cage. Would take explosive force to break open. Ja, jeg får ikke lov! Det sånn? Ja, altså kameraet mitt av for some reason. Hvor de søren skjedde det da? Jesus Christ. Men det her er provoserende. Som søren også. Hva det sånn? Det fordi at de våger å pause og lese, liksom? Så blir det sånn aktivert, sånn at de ikke får lov til å trykke i... Oh my god. Så bra videospilldesign, altså. Holy shit. Jeg blir nesten turned on av hvor bra videospilldesign det er. Du får ikke lov til å liksom... Du feiler ikke engang, spiller feiler for det, rett og slett. Hot. Ja, nå skal jeg få lov. I'll fire one of the missiles. Use the Batcam. Det er ikke vanskelig. Jeg gjorde det rett i stad, og jeg bare reagerte ikke. Death Chamber, no pause sier, så derfor får jeg ikke lov å trykke igjen sikkert etterpå. Extremely sturdy, cold withstand. Nei, cold faktisk, da fuck. Could withstand an explosive blast. Ok. You're much too slow, Batman. Hva er så hver gang jeg... Oh my god. Nei, altså, jeg skal lese alltid. Jeg får bare dø 50 ganger da. Jeg har lyst til å lese alt og trykke på det. Det er ikke bare så be om. Søren, så helvete stygt. Tar meg virkelig ut av øyeblikket her. Jesus Christ. I'll fire one of the missiles. Use the Batcam to make it target the cage. We need to be protected against the destruction. Jeg rakk ikke å lese en gang, for jeg får ikke lov å lese og trykke samtidig. Det blir bare bugg opp, liksom. But you're not the one I need to hear it from. Missile armed, ready to fire. Nice. Endelig. Who's the genius, Batman? Yo, mama. Who's on top of Gotham now? I want to hear it from That would be me, for sure. What are you doing? Jeg føler han bare kan trykke på knappen veldig fort og enkelt, men, I mean... Ja. Ja, hvorfor reagerer ikke han på den tingen, egentlig? Jeg tror han gjorde det nå, kanskje, men... Jeg føler at jeg ville bare drept oss uansett. Sånn, ja. Well damn. Ooh. Alright. Impossible. Impossible. You think you're clever, don't you? Jeg vet det, eller? Tar him up. Men jeg banket dritten ut av han i stad, så det burde egentlig gå veldig fint. Ja, what the heck? Who's the man who's got no time left? The Riddler. Thought you'd get such an easy one, right? Hva skiter han på alle... The answer shit. is Batman. Den der igjen, den bare svarer på alt, eller? Men jeg skjønner ikke hvordan vi fikk det der til å være casually skje da, men ok. I guess it is arma dem for at vi sånn datt ned. I don't know. I mean, hva enn som funket da, men det føltes litt eksmakende ut det vi gjorde der, om ikke det allerede eksmakende som søren.
med måten vi flykta på og alt. Det er noe kjent soccer kick, kanskje. Oh, damn. Det er noe kjent med stemmen til Riddleren. Jeg vet ikke hvem som er voice actoren, men jeg føler jeg har hørt stemmen hans før. Somewhere, somehow. Somewhere, somehow. Hva var det der? Hun har sånn mega Tenaris pluss premium for resten av livet sitt. Og det har sikkert vi jo, om ikke vi hadde det fra før. I didn't think we were going to make it. I thought... You put yourself on the line for your friends. You saved them. Hva? Agent, are you okay? My ears! I can't hear. Å nei. It's going to be okay, Iman. Jeg håper hun healer seg igjen, men det kan godt være at hun mister hørselen sin da. Jeg mener hun overlevde I det minste. It's over, Regler. Det grusomt uansett da, men... Look forward to a padded cell. Well, congratulations, Batman. You managed, even in my twisted game, to keep everyone alive. Damn sick. But at what Jeg cost? tror de feilet på det første gangen. Eller på videoserien min, back in the day. So no one had to die. That can't sit well with you. Can it? Det alltid der så tingen. Det her bare din feil. Vi bare et resultat av situasjonen du skapte. All blame is on you. Absolutt. And so are the consequences. You came after me, you know. Not the other way around. Vel, du hadde fanget dem uansett og sånn, så... I made you hurt an innocent woman to get to me. Stå på å prøve å manipulere med det var cringe. Det åpenbart bare din feil. My comrades would have been impressed. Jeg ikke glad for det som skjedde, of course, men jeg gjorde det beste ut av din freak-out-situasjon. Show them. I thought they'd back me up, even if they didn't agree. Cringe. They left me here to deal with you alone. Så frekt av dem. They betrayed me. Yep. I look forward to meeting these friends of yours. They're next on my list. Good. They deserve it. Jeg vil ikke at du skal tro at jeg gjør det her for din skyld da, men... Unless that white-faced prick set me up. White-faced? Never told them to meet me here. Hva, jokeren? The heck? Eller Harley, kanskje. En av dem. Men, nei, han sa he. They broke the pact. The pact? Oh, damn. What the hell? Så jeg tror det slutten nå. Det der var egentlig en veldig bra episode. Litt lang på en måte. Jeg føler det kan ha blitt en tidligere, men igjen så skjønner jeg strukturen er jo god da. For så vidt, det er bare convenient, fordi at i det en ukedag og sånn. Men om du har helga, det ikke må enda I det hele tatt, tror jeg. Så det er egentlig veldig, veldig bra episode. Får veldig godt inntrykk av sesongen I hvert fall nå da. For at han var improve en del ting fra forrige sesong. Batman. Riddler, is he? Yeah. Oh, God damn it. He just died in my arms tonight. The investigation Literally. is a dead end without a breathing suspect. Ja, det sant. We're in trouble. Ja. Kinda. A lot of trouble. I have no idea how we're getting out of it. La oss fokusere på det positive her. That's a victory. Now that counts for something, sure. I can underestimate it. Gods at bay. Waller is gonna come down on us like a thunderbolt. Thunderbolt? I'm the whole goddamn hurricane. I mean, I'm about to blow jeg gjorde det beste ut av situasjonen her. Jeg kunne ikke håndtert det bedre, føler jeg.
Unntatt å finne ut at tingen litt tidligere, kanskje. Riddler is dead. And I don't know Du kunne ha 3 døde agenter, liksom. But I know you tamped Du har ingen. my suspect at the casino. Unless you expect me to believe that Maury got out of Gotham all by himself. Eller min by så gjorde det som jeg så Batman is fint da. clearly being misused as an asset to the GCPD. Nei, det var... I'm taking direct control Jeg of law håndla over der og enforcement der. and effective immediately. What? Gordon, you're What? being relieved of your stars. What? Bumped Bullshit. down to deputy ops. You can't demote me. I just did. Don't like it? Go cry to the governor. Men ellers kommer jeg absolutt ikke til å samarbeide med dem uansett hva. Don't expect me to start taking your calls. I'm not asking you for your cooperation, Your relationship Batman. with I'm Waller. ordering it. Your relationship with Waller You has understand changed. what we're facing. What? You'll come around. Nei, jeg kommer til å være ridiculously stå bare for at de gjorde det her. I've got sensitive Jeg hadde case vært villig, men details to ikke når discuss with de tar fra Gordon jobben sin. We're still in this together, Batman. Jeg kommer absolutt til å være sånn, Change a thing. si nei uansett faktisk hva. Bare, om det så ikke gir mening, bare for å plage dem. Og være sånn, det er dere burde ikke gjort det This her. city is about to find Undo itself in det. a crisis the likes No. of which it's never known. Og det spillet her er dritfint. Det er nesten Not just mer realistisk enn du skulle trodd til tider. The også. worst criminal minds from all over the world, here in Gotham. Veldig Arkham Knight You etter come map across på, føler jeg. anything about Det liker jeg. Jeg føler at jeg vet hvor vi er på Arkham Knight map om det er mening. Riddler expected his friends to back him up. Ja, faen, jeg burde ikke share med dem. Tonight. Guess he wasn't as popular as he thought. Waller will remember that. Evidence from his workshop suggests he was involved in a Nei, faen, jeg burde ikke sagt noe. Jeg burde ikke sagt noe. Jeg angrer før den heller. Bare for å være vanskelig. Dr. Harleen Quinzel. Former psychiatrist Harley at Quinn. Arkham Asylum. She's very elusive. Keeps her head down. Much more so than that show-off Regler. He was going to be my way in once we captured him alive. But now I have you to lean on. Nei. A man who lives Nope. on both sides of the line and knows exactly when to cross it. Yes, you and I will be working together very Nei, jeg skal være veldig unwilling med tanke på hva dere gjorde mot my man Gordon. Ah, what? Ja, det er ok, det kompliserer ting. Fuck. Ja, det var det da. Jeg tror jeg skal være unwilling uansett. Ok, det var det. Bra episode. La oss gjennom statsa real quick bare. You and 77.7% of players saw Gordon become steadfast. He appreciated you backing him up in front of Waller. Bra. He was suspicious when you refused to talk about Lucius. Men kom an, det er forståelig da. Jeg er sånn, kan bli bekymret kanskje, men ja. Because he took a side against Wallers, he is steadfastly loyal to you. Ah, sick. Det er sånn jeg vil ha det. Jeg er veldig fornøyd med det i så fall. You and 77.9% of players left Tiffany furious. Okay, I mean, hun burde ikke være en reasonably furious i hvert fall. She was hurt when she offered to help with the puzzle box and you snapped at her. Jeg snappet ikke på henne, men sånn, jeg prøvde å hyggelig si til henne flere ganger, sånn, det er første dagen din her, sånn, det her er faktisk confidential. Det er ikke personlig, det er ikke en familieting eller noe, det er sånn, det holder seg profesjonelle, det er over din pay grade, og liksom, jeg vil ikke være frekk om det, men sånn, hun burde skjønt det, hun burde ikke pushet masse, det var veldig inappropriate og uprofesjonelt, jeg ville ikke gjort det med henne, så det var, hun tvingte meg til å være meg direkte, for at hun tok ikke hintet etter flere forsøk, så lol. At the funeral, she was consoled when you were able to relate to her. Bra. Jeg prøvde å støtte så godt jeg kunne. Because you told her the truth about endangering Lucius, she now feels betrayed. Det var bare om jeg løy om det, føler jeg da. Jeg hadde ikke samvittigheten til å ligge om det. Og jeg prøver aldri å ligge generelt, men hun må bare forstå hvor viktig det var. Ikke at det hjelper han. Eller det hjelper, men det fikser ikke det i det hele tatt. You and 61.9% of players worked with Waller in a way that was strained. Okay, hva vil jeg si? She was not happy when you defended Gordon. Deal med det. Gordon er my man. She was furious when that you helped her witness get away. Igjen, jeg gjør det som jeg ser fitt i min by. Det er min by. Det er ikke deres jurisdiction, selv om dere tror det. Because you went behind her back to talk to Maury, she will now work with you, but
begrudgingly. Vel, det gjør jeg med henne i så fall. Jeg vil egentlig bare være vanskelig, men vi får se noen når hun vet hvem vi da, som jeg føler bare gjette kanskje, I don't know. You and 41.4% of players helped John become hopeful. Det vil jeg helst ikke, men ok. At the funeral, he was pleased to see you. Lol. Jeg kan ikke si det samme om han. He was frustrated with himself when he didn't like his card. Det var ikke at jeg ikke likte, jeg tror ikke han skjønte, men det var bare sånn hele situasjonen. Jeg ville ikke oppmuntre ham I hvert fall, you know, eller jeg var litt usikker på den der da. Even though you didn't agree to meet his friends, he's hopeful that she'll come around. Lol. Vi får se hva situasjonen krever at de gjør. You and 68.7% of players saw Alfred become vengeful. He was proud when you said you would bring in Riddler in the lawful way. Jeg tror Lucius hadde villet det sånn, så jeg skal prøve ikke å føle sammen mine styreball for masse, så men det bra å høre at han ble stolt. Showing him the video of Lucius being killed filled them with vengeance. Alfred bare, I'm vengeance, så. Nei, men det var Kain da litt bra på en måte, men ja. Jeg vil vise han at de stoler på han, at de tenker at han sterk nok til å deale med det. Jeg vil ikke liksom oppmuntre han til å på at føle seg svag eller whatever. He admires that she did whatever it took to get the drive. Okay, alright. Jeg har lært av det meste. You and 55.6% of... lolfoten min bare sånn, det hell. 55.6% of players left Iman traumatized, forståelig. She was impressed that she stood up to Waller. Nice. Respektabelt. She was sorry she angered you while asking you questions. Bra. Jeg reagerte litt vel sterkt da, men jeg ville kan reagere på sånn mediemåte. Man spiller bare tvingte meg til å reagere sterkere enn jeg mente, så det var litt lol. She's traumatized by the torture she endured at the hands of Riddler. Ja, det skjønner jeg godt. Stakkars dame, men hun modig da, og jeg respekterer veldig at hun gjorde ting hun gjorde. Og hun, på grunn av hun, så ok, hun ble skadd, men ingen døde. Alle tre kunne dødd. Worst case scenario. I hvert fall minst den, liksom, var mer enn sannsynlig. Jeg tror jeg til og med feilet min første playthrough. Jeg tror 2 av 3 døde da. Jeg tror det var mulig å redde alle. What did you tell? I guess jeg selv så Batman, og selv så Batman at de var blitt bedre på Batman. But what did you tell Gordon about your connection to Lucius? You and 82% of players confessed to Gordon that Lucius was an ally. 9.9% of players told Gordon you could not talk about Lucius. 1.6% of players were silent when Gordon asked you about Lucius. Det litt Batman til å bare være stille I guess da, men 6.4% of players lied to Gordon about your connection to Lucius. Jeg vil ikke like generelt, og I hvert fall ikke til Gordon. Jeg føler at han fortjente ærligheten vår på det punktet. Jeg føler at vi handlet situasjonen så godt som vi kunne egentlig. Jeg stoler på Gordon, det går fint. Jeg tror om Gordon som finner ut hvem vi så går det faktisk bra, og at han kan ikke bry seg. Kanskje, det litt tidlig ennå I forholdet deres, men jeg vet hvordan han jeg tror det ville gått bra. Did you choose to visit Maury or Eli? You and 74.3% of players chose to visit Maury for information on Riddler. Det virker å være mest logisk å gjøre, føler jeg. Han følte seg allerede trua, som vi sa. Ville til å gi mer info for å ta ut en felles fiende, sånne ting. Kunne bruke våre connections som Bruce Wayne. Vi brøt ikke teknisk sett lova, vi ga han bare penger. Så vidt jeg forstod, trengte han bare penger til å komme seg ut. Hva han bruker pengene på, det opp til han, ikke sant? Så jeg tror vi in the clear der, og Eli-fyren ville vært vanskeligere å få ut, de måtte være mer voldelig, og han har sikkert både frykt og lojalitet for Riddler, så jeg tror det bare hadde vært vanskeligere, egentlig. Jeg står for det vi gjør, det var logisk, og det synes de fleste også. Flertallet var enig. How did you get the drive from Maury? You and 43.7% of players made a deal with Maury for the drive. Jeg følte det var fair, jeg var sånn, ja, vi rike uansett, det var de som penger, og så vi gikk ikke noen lovbrudd så vidt jeg forstod I hvert fall. Så why not, liksom, hvorfor gjør det vanskelig? Og potensielt kom jeg mer trøbbel med han og sånn senere. Did you save Iman or the agents? You and 71.5% of players sacrificed Iman in order to save the other agents. Jeg mener hun blir skadd, men alle tre overlever bedre enn at hun ikke blir skadd, men 2 av dem dør. Det grusomt uansett, men det var det minste av... Eller det var det beste av 2 ondskaper på en måte, eller minst ille. Så 82, 74, 43, 71. For det meste I flertall, jeg veldig fornøyd med mestparten av valgene mine. Det må jeg bare si også. To be honest. Da sikkert en liten trailer for episode 2 av sesong 2. Og så skal vi avslutte briefly etter det.
Yeah. Tilbake i Batcaven, ja. Ja, eller ikke. Jaha. Ok, så episode 2 heter The Pact. Riddler nevnte jo noe om The Pact, ja. With his identity on the line, Bruce must work with a new power player in Gotham. A criminal conspiracy is growing in the shadows, threatening the entire city. Ok. I guess Selina kommer tilbake her. Nice. Litt spoilers, men. Minner ikke det litt om bildet for episode 5 i sesongen? I don't know. Ingen trailer, nei vel. I mean. Fordi jeg kan ikke velge shadow mode, sant? For at jeg har det vel ikke. Ja, sant? Batman shadow mode brings a captivating new look on the storied Telltale Batman games, enhanced with remastered textures, replay your favorite Telltale Batman episodes, and experience the twisted world of the Dark Knight in a sinister new way. Det kan være kult, liksom. I guess det er sånn svart-kvitt toner, bedre HD og sånt og teksturer, men akkurat rød vises, I guess. Det er litt kult, men jeg gidder ikke å kjøpe det, liksom, og jeg vil ikke ha det på alle tider uansett, så ja. Anyway, tusen takk for at dere så på. Trykk abonner, bli med i Winther Armeen i dag. Så snakkes vi i neste stream eller video. Veldig artig stream i dag, egentlig. Litt rolig aktivitet, men det har vært litt folk innom, og spesielt også litt folk som kanskje ikke har vært her på en stund og sånn, og koselig. Jeg føler at jeg har hatt grei energi, i hvert fall, og at det har vært veldig artig i dag. Tingen er at, jeg må innrømme, nå skal jeg ikke bruke lang tid her. Det har vært så skjedd at jeg honestly er litt lei av streaming på en måte, men jeg er veldig lei av hassle med å finne tid til det. Det er egentlig bare det, fordi når jeg streamer, så er det artig 99% av tiden, sånn jeg koser meg, men det er bare å finne tid til det, og bare sånn prioriteringer, det kan ha suge litt akkurat nå. Jeg håper ikke han er inne i rytmen igjen. Jeg håper ikke jeg må ta inn i pause, fordi at liksom, jeg vil kan bare spille masse ting og sånt nå, og gjøre ting planlagt, og ting tar lengre tid, og ja. For å være helt ærlig, det har vært mest chill for meg nå å kunne lage videoer. Jeg tror jeg hadde blitt mer glad av det. Men vi får se hvor lenge jeg heller ut. Altså, jeg hadde jo en del spill jeg hadde planlagt og sånt og kinda, ikke sant? Så kanskje ikke skal planlegge så masse mer etter det, og så bare prøve å få det ut av veien minst, og kanskje ta en liten pause da, og eventuelt kunne ha fokus på videoer. Det hadde vært superchill å ta på en video i uke, og liksom bare redigere den i løpet av uke, og kunne egentlig ha det å tenke på. Men ja, vi får se. Det blir i hvert fall ikke helt annet. Det er sånn, det er alt, jeg kunne likt det i pause nå, hadde sikkert tatt godt av det også, men det bare kan være litt for inconvenient. Jeg føler ikke at jeg har en sånn pause hele tiden uansett samtidig da, fordi jeg har legit ikke tid til å streame så ofte som jeg vil gjøre. Så nå liksom skal jeg vekke på onsdag, så jeg skal prøve å streame i morgen, men så blir jeg vekke på onsdag, jeg er ikke tilbake igjen her før lørdag kanskje. Og det spørs litt om jeg er ledig da eller ikke, jeg har litt lyst til å finne på noe med noen, så vi får se. Jeg oppdaterer dere på Discord og sånne ting. Anyway, takk for at dere så på. Ha det bra. Bra stream. Vi snakkes. Bye bye.